Hallo og god morgen alle sammen. Jeg har fått gleden av å åpne dagen I dag. Mitt navn Hanna von Bergen. Og før jeg skal fremføre tre av mine låter, og før jeg startet så tenkte jeg skulle fortelle litt hva denne boksen for noe. Instrumentet heter mbira og fra mest kjent I Zimbabwe. Og grunnen til at jeg har startet å spille det egentlig kulturskolen I Fredrikstad, hvor de har hatt mye utveksling med Mosambik og Zimbabwe og andre afrikanske land. Så der mye av ungdomstida brukt på mbira og marimba og forskjellige instrumenter. Så første låten som jeg skal spille heter Real Food. Det vel egentlig en låt som kommer ut fra en slags irritasjon om en overfladisk tilværelse og slags ønsken om litt dypere og ektefølte verdier. I would like to go somewhere quiet for a change. I would like to be outside the network range. And I would like to eat some real food today, not the crappy stuff you microwave. And I would like to have a meaningful conversation, not about other people's humiliation. I would like to live somewhere where the girls haven't yet their gossip skill. All there's possession but happiness in my gossip. It all means bullshit, just another trick to make you wanna be a celebrity. Storebroren heter Arai Mbira og en slags moderne
versjon av det tradisjonelle instrumentet. Og kommer fra USA. Og den neste låten tenkte jeg, det i dag handler jo mye om de store spørsmålene om samfunnet, og den låten kanskje litt mer filosofisk tilnærming til akkurat det, både små og store spørsmål om livet. Why is it called girls and balls when it's really the most fragile part of all? Why are we so skeptical to things in life when a universe is endless in size? You said to give it all. I said, now come on, come on. When we were young, we used to ask questions all the time. It's like we've gotten gray and old in our minds. When we were young, we used to ask to those around. Now we just check our computer or leave it behind. Yeah, what will we do when we're elderly and blind? Why is there only life on this planet? Is it like some morbid test to see if we can handle it? Why do we search for meaning in stupid things? Well, maybe it's because it's so painful with all searching. You said give it up, and I said now come on, come on. 'Cause when we were young, we used to ask questions all the time. It's like we got in gray and all in our minds. When we we used to ask to those around. Now we just check our computer or leave it behind. Yeah, what will we do when we're elderly and blind? Tusen takk. Er den siste låta for min del, og jeg tenkte at jeg skulle ende med en låt om kjærlighet, fordi sånn som i alle andre kontekster i livet og samfunnet, så tror jeg det er en viktig ingrediens. Det heter Cup of Tea. Someone like you, all I want.
cappuccino with chocolate on the top of the heart I love in the foam above, the plate below, the cappuccino. But all I need is a holding hand from a caring man, and all I need is an honest look to keep me hooked, and all you need is to make me smile and a stick for a while. Innledningen til et nytt og interessant kapittel I den norske industris historie. Ja, det kunne vært sagt om dagen I dag, men det nok ikke mine ord. De tilhører selvsagt daværende statsminister Trygve Bratteli. Datoen var 9. juni 1971 I Stavanger. Det en merkedag I vår økonomiske historie. Åpningen til Ekofiskfeltet I Nordsjøen. Det var starten på Norge som oljenasjon. Og som her, oss kjenner alle fortsettelsen. Olje og gass fra norsk sokkel. Det har I de 4 tiårene etter at Trygve Bratteli åpnet Ekofiskfeltet. Gitt oss eventyrlige inntekter og skapt verdier I velferdssamfunnet Norge. Sykehus, barnehager, eldreomsorg og skoler. Det har bygd verdens beste velferdssamfunn. Og oss har bygd Norge slik oss kjenner det. Det en ganske sterk historie om hvordan oss lykkes når oss kombinerer naturgitte fortrinn med klokt politisk lederskap og gode beslutninger. Forståelsen til de mulighetene som ligger I å bygge fellesskapet. Trygve Bratteli han var en av våre store samfunnsbyggere. Gjennom en rekke verv I arbeiderbevegelsen, I storting, I regjering. Han forstod at han ledet partiet og landet I en brytningstid. Behovet for stø kurs det like stort nå. Stigende ledighet, en økonomi I omstilling, og en flyktningesituasjon som oss vet vil kreve mye til oss. Og Bratteli visste også at de vegvalgene som var tid, de meislet ut retningen, ikke bare for datida, men også for framtida. Og det det oss skal gjøre med programarbeidet som starter her I dag. Kjære alle sammen,
hjertelig velkommen til årets Bratteli-seminar. I dag, på dagen, det 106 år siden Trygve Bratteli ble født. Skomakersønn fra Nøtterøy, som ble en av Norges og arbeiderbevegelsens mest markante skikkelser. Og Arbeiderpartiet hedrer Trygve Bratteli, hedrer hans virke og hans politiske kraft ved å arrangere et årlig Bratteli-seminar. Formålet med seminaret det å ta opp de store politiske spørsmålene for vår tid i Trygve Bratteli si ånd. Tydelig fokus, møysommelig samfunnsbygging. Og så er det ekstra hyggelig at det flere fra familien til Trygve Bratteli her i dag. Hjertelig velkommen til dere. Tusen takk til Hanna von Bergen også for nydelig musikk som en god start på dagen. Vi skal så ta for oss hvordan beslutninger vi skal ta nå vil påvirke fremtiden vår. Det er Arbeiderpartiets programprosess som skal bli satt på dagsorden her i dag. Trygve Bratteli han så samfunnsutviklingen i et helhetsperspektiv. Tenkte i lange linjer. Og utfordringen han og alle med han sto i dag ganske ulike våre, men de også samtidig like. Og det ikke så rart. Alt rundt oss i stadig endring. Samtidig så ønsker vi å bygge landet på den kjerneverdier som ligger fast. Og det en god, verdifull bestandighet i det. De verdiene som kjennetegner oss og hvem oss som tek vare på det landet oss kjenner, og som unikt for oss, tryggheten, fellesskapet, og dugnadsånden. Slik det var hans oppdrag, så det også vårt oppdrag å gi svar som folk kan tro på. Fellesskap og trygghet for fremtiden, det skal utvikles innenfor ganske annerledes og nye rammer. Og nå arbeiderbevegelsen en stor bevegelse med mange tusen gamle og nye medlemmer. Og da tør jeg å påstå at det nå Norges største og viktigste tenketank. Dette året som vi går inn i nå, så skal vi engasjere hele bredden og gå i dybden i vår organisasjon, i arbeidet med framtidsutvikling og bygging. Og det et stort ansvar. Og da passer det å si, som Trygve Bratteli sa på landsmøtet i 1969, vårt program, det skal oss forme som slik at det kan tjene som et regjeringsprogram. Så skal vi sette alt inn på å vinne slik tilslutning at vårt program blir et regjeringsprogram i neste stortingsperiode. Jeg vil gi ordet til Tuva Ørbeck Sørheim, til vanlig sjefsredaktør i Kagge Forlag og en del av vår store bevegelse. Tusen takk for oppmerksomheten. Ja, vi skal ha en effektiv og innholdsmettet dag sammen i dag. Og det ikke en hel dag engang, det bare en halv dag, det frem til lunsj. Og på den tiden så skal vi gjennom en perlerad av interessante tema. Og det kommer ikke til å være en eneste pause, bare så det sagt. En grunnregel for dagen at alt viktig klarer vi å si i løpet av toppen 14 minutter, det det innlederne får. Og deretter så skal partiet bruke et helt år på å tenke kloke tanker. Men dagen i dag en gyllen anledning til å påvirke politikken til det statsbærende partiet. Nå ikke partiet like statsbærende i dag som det pleier å være, men det kan det jo fort bli igjen, og da det fint å ha kunne påvirke politikken. Temaet for dagen i dag, det fremtiden. Og det en ting vi vet om fremtidsvisjoner, så det at de ofte peker tilbake på samtiden. Hvis vi ser science fiction fra 70-tallet, så det mange morsomme ideer, det mye kreativitet, men først og fremst så det himla 70-talls. Og sånn vil det kanskje være i dag også. Det vil bli en del 2016. Men kanskje vi får noen tanker vi ikke har tenkt før, noen utfordringer vi kan bryne oss på. Damen som skal ta tak i utfordringene, tankene og ideene som kommer opp i dag, det Arbeiderpartiets nestleder Hadia Tajik. Hun leder partiets programarbeid. Hun skal omforme tankene til politikk.
Dermed er det naturlig at det hun som setter tonen for dagen. Hun skal nå fortelle om prosessen med programarbeidet, og også litt om hva programmet kommer til å inneholde. Vær så god, Hadia Tajik. Historikeren Magne Skodvin, han ble en gang spurt om hvem han anså for å være vår fremste statsmann. Og da svarte han, jeg ville satt Trygve Bratteli øverst, og så ville jeg kumulert han. God forsamling. Det inspirerende å starte et nytt politisk år med dette seminaret på skuldrene til en av bevegelsens absolutt største politiske tenkere. Og fra i dag og i ett år fremover, så skal vi utvikle Arbeiderpartiet sin politikk for fremtiden. Vi skal skrive det neste kapitlet i fortellingen om Norge. Og det kommer vi til å gjøre ikke bare i tett samarbeid med våre egne medlemmer, vår egen organisasjon, fagforeningene, men også med fagmiljøer, med næringslivet og med alle andre som interessert i å ta del i den prosessen. Men, og dette et viktig men, Bratteli-seminaret det startskuddet for Arbeiderpartiet sin programprosess. Det ikke startskuddet for valgkampen. Det faktisk to vidt forskjellige ting. Vi nødt til å tenke i riktig rekkefølge. Og stille de rette spørsmålene i riktig rekkefølge. Og det viktigste spørsmålet hva slags politikk er det Norge trenger? Hvilke utfordringer er det landet vårt står i nå? For Arbeiderpartiet tar ansvar for landet, enten vi sitter i opposisjon eller vi sitter i posisjon. Forstår meg rett? Det kjekkere å være i posisjon enn å være i opposisjon. Og vi skal vinne valget også. Og den politikken må utvikles, den må spisses, den må treffe hjertene i tillegg til å treffe hodet. Og den skal mobilisere til valget i 2017. Men vi har høyere ambisjoner enn å vinne valg. Vi vil lede landet. Så sagt på en annen måte, så har vi ikke invitert dere til et valgstrategisk samarbeid. Vi har invitert dere til et politisk ideverksted, der vi har blikket rettet. Litt lenger frem, litt høyere, hva trenger landet vårt nå? Og det har vi fått hjelp til. I dag skal vi lytte til flere sterke faglige stemmer. Så kan man jo også spørre seg selv, hvorfor skal vi endre politikk? Tror vi ikke på den politikken vi har? Jo, men i den situasjonen som landet i nå, der landet endrer seg, befolkningen endrer seg, holdninger og meninger endrer seg, og utfordringene endrer seg. Da det også naturlig å se på hvilke virkemidler og redskaper vi er nødt til å endre for å kunne nå det som Arbeiderpartiets mål og visjon, nemlig mer frihet til stadig flere. Og sånn har det jo vært gjennom hele Arbeiderpartiets historie i over 100 år. Sånn var det da våre politiske forfedre gikk fra å kreve sin rett ved revolusjon til å heller jobbe for reform, til å satse på samarbeid og samfunnsbygging innenfor det bestående. Jonas har bedt meg om å ta ansvar for programprosessen. Sentralstyret programkomiteen, og med innspill både innenfra og utenfra vår bevegelse, så skal vi prøve å se fremover. Om cirka ett år så kommer det første forslaget til partiprogram til å være klart. Så skal det knas, det skal diskuteres, det skal skrives om, det skal tydeliggjøres, frem til det blir vedtatt endelig på Arbeiderpartiets landsmøte i april 2017. Så lurer sikkert noen på, hvordan kommer dette programmet til å se annerledes ut sammenlignet med de tidligere programmene? Vel, ambisjonen at dette programmet det skal være slankere, spissere, at det skal legge hele vår vekt på det å løse noen av de store utfordringene i vår tid. Og da må vi skynde meg å legge til at selvfølgelig så skal jo også dette programmet ivareta bredden i politikken vår,
Selvfølgelig skal vi ha en god politikk på alt ifra landbruk til forsvar og skole og alle mulige andre ting. Men vi skal også bruke litt mer plass på noen av de større verdispørsmålene og utfordringene som landet vårt står overfor. Det gjelder for eksempel arbeid og kunne leve av sin egen inntekt. Det gjelder det å etablere flere sterke, nye, grønne industrier. Og det gjelder å ha tydeliggjort spillereglene for et mangfoldig sammensatt Norge. Trygve Bratteli, han forklarte Arbeiderpartiet sin suksess med følgende setning. Vi forsto tiden vi levde i, og vi ga svar som menneskene trodde på. Og det var avgjørende ikke bare for våre valgseire, det var avgjørende også for hele arbeiderbevegelsens mange historiske, verdimessige seire. Den politikken som løftet arbeidsfolk og etter hvert også damer inn i samfunns- og arbeidsliv, det er en politikk som også svarte på folks behov og på samfunnets behov. Og det som står i våre partiprogrammer, det beskriver ikke bare Arbeiderpartiets visjoner, det er også noe som beskriver Norge. Ta noen eksempler. I frigjøringsåret så sto det å lese i Arbeiderpartiets program, og nå siterer jeg. De som har gode evner og anlegg, men ikke selv har økonomisk evne til å bekoste sin utdanning, har krav på at staten gjør det. To år senere så ble Statens lånekasse for ungdom opprettet. I 1962 så skrev vi om skolen. Den nye, niårige skolen skal bygges ut for å gi all ungdom god allmennutdanning og grunnlag for videreutdanning. 7 år senere så ble obligatorisk niårig skole virkelighet. I 2005 så skrev vi at norske bistanden skal være minst 1% av BNI. Og 3 år senere så var det gjennomført av oss. Nå er tiden kommet for å skape ny historie. Gi nye svar som folk tror på og forstår. Og da kan man jo spørre, hva er sosialdemokratiets mål? Som er fast og uforanderlig, selv om virkemidlene forandrer seg. Jo, det er stadig mer frihet til flere. Det er den røde tråden i vår politikk. Og det går det an å fortelle om på ulike måter. Foreldrene mine kom til Norge fra Pakistan på 1970-tallet. Far min var sveiser. Og den første jobben hans i Norge, det var på Rosenberg Verft. Og der skjedde det noe viktig. Fordi der møtte han jern og metall. Og de sa til han, du er en av oss. Våre rettigheter er dine rettigheter. Og mange ganger så har jeg tenkt på hva som ville skjedd hvis han hadde dratt til et annet land. For eksempel til Qatar, som jo også er et av verdens rikeste land. Fremmedarbeiderne der blir ofte fratatt passet sitt, sånn at de ikke skal kunne dra tilbake. De får ikke ordentlig betalt. De jobber på rene slavekontrakter. I Norge så gjør vi grunnen under føttene på folk solid, sånn at de kan stå støtt, sånn at de kan ta sats, og sånn at de kan hoppe. Og det er denne kombinasjonen av rettigheter og plikter, av forventninger og krav, av fellesskap og menneskesyn, troen på at det er og bør være små forskjeller mellom folk, det er det som har gitt min far muligheter, og det er det som har gitt meg et annet liv enn han. Og det er det sosialdemokratiet handler om. Å gi generasjoner av mennesker mer frihet. Det er vår røde tråd. Og det er vårt prosjekt. Mer frihet til stadig flere mennesker. Forestillingen om at man klarer seg aller best på egen hånd, den står solid på høyre siden. En hver er sin egen lykkesmed. Men friheten til å leve gode liv, det handler jo ikke først og fremst
om å melde seg ut av fellesskapet. Den liberale frihetstenkningen til Høyre, der staten nesten å anse som en slags fiende, det noe vi også satt på spissen, og litt forenklet kan si på denne måten, beskriver det med et annet begrep, nemlig jungelfrihet. Og jungelfrihet, det hvis vi, sånn, hvis vi lever sånn som de gjør i jungel, der alle gjør det de vil, skaffer den maten de trenger selv, tar det de trenger for å skaffe seg husly. Hvilke mennesker det da som vil oppleve ufrihet? Og hvilke det som kommer til å oppleve frihet? Det ikke noe vi trenger å lure på. Det vet vi jo. Det det vi kaller den sterkestes rett. Mens vår tilnærming at den sterkeste, den bør også bære den tyngste børen. Sånn vår oppskrift annerledes enn høyre sier oss. Nå det jo en sykdom mange politikere, alle sammen, lider litt av. Og det at vi liker aller best de håndfaste sakene. En bro her, en bygning der, eller i det minste et forslag i lovverket om en straffeskjerpelse eller to. Det å jobbe med holdninger, det ikke like lett å måle. Jeg mener likevel veldig sterkt at noe av det viktigste vi gjør i møte med fremtiden, det å jobbe med verdier, med spillereglene for samfunnet vårt. For det ikke mulig å bygge et samfunn med pengebevilgninger alene. Vi nødt til å stå for noe i tillegg. Plikter først, så rettigheter. Samarbeid, ikke alenegang. Særlig i årene som kommer nå, når landet vårt kommer til å stå overfor stadig flere utfordringer. Alle som her kjenner den norske samfunnsmodellen godt. Den handler blant annet om sterke fagforeninger, om omfattende velferdsordninger, om en stor offentlig sektor, og ikke minst om tusenvis av bedrifter som skaper og med på spleiselaget. Der det små sosiale og økonomiske forskjeller mellom folk, samtidig som man har økonomisk effektivitet og høy deltakelse på arbeidsmarkedet. Men velferdsmodellen vår, den kviler også på forutsetningen om at alle yter etter evne, og så får etter behov. Da trenger vi klare spilleregler. I vår bevegelse så bruker vi ofte slagordet «Alle skal med». Og for meg så det både et løfte, men også et krav. Det handler om at vi må kunne stille opp for hverandre, samtidig som vi må kunne forvente noe av hverandre. Det med å både stille krav og å stille opp, det sant på flere måter. Det sant økonomisk, fordi verdiskapingen avhenger av det, og kanskje enda mer i årene som kommer, når forholdstallet mellom antallet som står i arbeid og antallet som trenger omsorg kommer til å bli forskjøvet. Det sant og moralsk, fordi ingen liker gratis passasjerer. Vi nødt til å kunne stole på at alle bidrar, at alle gjør det de kan. For hvis vi begynner å lure på det, så gjør det også noe med vår vilje til å dele. Vi deler så lenge vi opplever det som rettferdig. Så det også sant sosialt. Det at alle bidrar, det bringer oss også mer sammen. Nå dugnad kanskje noe enkelt av å snakke mer om enn det vi driver med det i praksis. Men jeg tror likevel at alle har prøvd det minst en gang. Og når man står sånn, side om side, luke i bedet, rydde fellesarealer, koste og fikse gjerder, så det en innsats som bringer oss sammen. Den skaper fellesskap og medeierskap. Den gjør noe til vårt. Så det også sant menneskelig. At vi blir ikke til den beste utgaven av oss selv uten egen innsats. Vi når ikke vårt eget potensial, og i så fall så vil vi heller ikke nå potensialet til lokalsamfunnet vårt, til byen vår eller landet vårt, uten denne kombinasjonen av å stille krav og å stille opp. Derfor pliktene og egeninnsatsen viktig. Det vårt blikk på samfunnskontrakten som Einar Gerhardsen har skrevet overskriften til, nemlig at vi må gjøre
vår plikt, og så kreve vår rett. Så samfunnskontrakten alene ikke nok til å løse alle våre utfordringer i fremtiden. Hvis alle skal være med, så vi nødt til å være villige til å invitere alle med. Vi står midt i en verdidiskusjon om det nye, mangfoldige Norge. Hvem skal få slippe inn i landet vårt? Hvordan skal vi integrere de som kommer? Og det viktige spørsmål, og det store utfordringer. Heldigvis så har både mennesker og lokalsamfunn vist vei, vist at det mulig å få disse tingene til. Og så viser at det handler like mye om vilje som det handler om evne. Trygve Bratteli sa en gang noe som kanskje litt selvsagt, men som likevel veldig viktig. Han sa, jeg tror mennesket har stor evne til å løse oppgaver når det nødt til å finne en løsning. Og da snakket han om klimaproblemene, og året var 1974. Grunntonen i det han sier er troen på at store løft mulig. Altså et optimistisk grunnsyn og fremtidssyn. Så jeg vil legge til at der det finnes vilje, så finnes det alltid evne. Men viljen vår blir utfordret, særlig i disse dager, av noe like sterkt. Nemlig frykt. Frykten for ekstremisme. Frykten for at vi har politiske ledere som ikke forstår eller evner å løse de utfordringene som vi står overfor. Frykten for at samfunnet vårt blir forandret så mye at det Norge vi så glad i blir forsvunnet. Vår vilje blir utfordret av frykt. Og det verste vi kan gjøre som politikere da, det å spille på den frykten. For å få gjennomslag for usosial, inhuman eller beint fram dårlig politikk. Men det beste vi kan gjøre i en sånn situasjon, det å ta frykten på alvor. Det gjør vi ved å vise vei. Ved å vise et annet lederskap. Da skal jeg overlate scenen til gjestene våre, som hver for seg kommer til å vise at det ikke finnes lettvinte løsninger, men det finnes noen grunnleggende utfordringer. Jeg kommer til å overlate scenen til Marianne Tønnesen, som kommer til å snakke om endringene i befolkningssammensetningen og hvordan det utfordrer oss. Til Cecilie Helstveit, som kommer til å snakke om hvordan maktsentrumene ute i verden flytter på seg, og hvordan det påvirker oss. Til Jan Gunnar Winther, som skal snakke om både utfordringene og mulighetene som klimaendringene gir oss. Til Knut Rød, som skal snakke om framtidens arbeidsliv. Til Guro Hoftun Gjestad, som skal snakke om den virkelige framtiden, nemlig ungene våre. Og ikke minst til Jonas, som skal samle trådene og vise oss vei videre. Ifølge Roy Jacobsen, som har skrevet en fortelling om Trygve Bratteli, så var hans siste ord til kona Randi følgende. Jeg har levd mitt liv. Jeg synes jeg har gjort nytte for meg. Jeg i grunnen en lykkelig mann. Så la oss ære Trygve Bratteli ved å være til nytte for samfunnet. Ved å bygge nye politiske reiseverk som vår tidligere statsminister ville vært stolt over. Og som vår fremtidige kan gjennomføre. Takk for at dere her. Nei. Trygve Bratteli var en av 11 søsken. Faren hans var en av 12. Hadde vi sett slike barneflokker i dag, så ville vi trodd at de var medlemmer av en sekt. Det var de ikke, men de var fattige. I fattige samfunn søskenflokkene ofte større, og med velferden blir det færre søsken. Noe forenklet kan vi si at Bratlis erfaring... Altså, demografi og politikk... Det henger sammen, og det påvirker hverandre gjensidig. Så noe forenklet kan vi si at Bratlis erfaringer fra en fattig familie, det bidro til å forme ham som politiker. Og som politiker bidro han til velferdsøkning og til mindre barneflokker. Jeg har lagt merke til at Facebook-høyre, de ynder å smykke seg med at deres resonemanger mer faktabasert enn andres.
For noe rør. Alle som interessert i politikk interessert i fakta. Derfor det naturlig at første innlegg her i dag baseres på statistikk og fakta. Marianne Tønnesen fra Statistisk sentralbyrå skal snakke om nettopp demografi, om alder, befolkningsvekst og innvandring. Ordet ditt, Marianne Tønnesen. Takk skal du ha. Jeg trenger et eller annet å klikke på denne med. Noen som har det. Ja, flott. I mellomtiden kan jeg jo si at de tallene som jeg skal presentere i dag, det hyggelig å bli presentert som faktaleverandør, men de tallene jeg skal presentere i dag ikke helt som andre SSB-tall, fordi fremtiden usikker, og derfor vil også befolkningsframskrivingene være usikre. Likevel så det fire trender som vi ganske sikre på at kommer til å prege befolkningsutviklingen i Norge fremover. Og jeg skal si litt om de fire trendene nå i dag. Og da bruker jeg befolkningsframskrivingene, de nyeste befolkningsframskrivingene som kom i juni 2014. Så de egentlig ikke helt ferske. Men det fine med det at da har vi fått en del tall etterpå som viser hvordan vi truffet. Så da kan dere selv gjøre dere opp en mening om hvor godt vi treffer og hvor treffsikre framskrivingene Så flott. Tusen takk. Her de fire trendene. Skal vi se. Befolkningsvekst. Sentralisering, innvandring og aldring. Først befolkningsveksten. Her kan dere se hvordan folketallet i Norge har vokst siden 1950, og det har vært vekst hvert eneste år. Det har det faktisk vært helt tilbake til 1883. 1882 gikk vi i minus på grunn av en massiv utvandring til Amerika. Det grovt sett egentlig bare to årsaker til at befolkningen vokser i et land. At det fødes flere enn det dør, og at det innvandrer flere enn det utvandrer, altså positiv nettoinnvandring. Og som dere ser så det en ekstra liten vipp på slutten, altså litt ekstra høy befolkningsvekst de siste 10 årene, og det det særlig nettoinnvandringen som forklarer. Det at det så få faktorer som forklarer befolkningsutviklingen, gjør at vi som skal si noe om folketallet i Norge fremover på en måte har en lett jobb. Det handler om å treffe riktig på fremtidig barntall, fremtidig levealder og fremtidig nettoinnvandring. Men samtidig så ikke det så enkelt likevel, for hvordan kan vi vite hvor mange barn kvinnen i Norge vil få i 2040, eller hvor mange som vil innvandre i 2050. Fremtiden usikker, og derfor lager vi også flere alternative framskrivinger med ulike forutsetninger om disse faktorene. Den midterste her, den litt tjukkere, den kaller vi mellomalternativet, og det vårt hovedalternativ, og det vi regner som mest sannsynlig. Der har vi lagt til grunn middels utvikling i fruktbarheten, i levealderen, i innenlandsflytting og i innvandringen. Så har vi et høy alternativ med høy fruktbarhet, høy levealder og høy innvandring, og tilsvarende i lave alternativet. For innenlandsflytting har vi ikke noe høy og lave alternativ. Og i mellomalternativet her, så ser dere, der har vi befolkningsvekst i Norge hvert år i overskuelig fremtid. Og det ingen selvfølge i dagens Europa. Mange europeiske land har allerede nedgang i folketallet. Flere forventer at folketallet vil gå ned på sikt. Det gjelder også noen land i Øst-Asia. Men vi regner altså med at det vil være befolkningsvekst. Og hvis vi ser på selve veksten bare, så ser dere, dette altså hvor mange ekstra folketallet har økt med hvert år, så ser dere at det har vært en veldig kraftig økning siden ca. 2005. Det var etter EU-utvidelsen mot Øst-Europa, og med en mye større innvandring til Norge fra disse landene. Så veksten var høyest i 2011, etter det har den gått litt ned, og dette var vi framskrev i 2014. I mellomalternativet altså fortsatt positiv vekst, men litt lavere, ikke så høy som den har vært noen av de foregående årene. Og så kan vi se hvordan vi har truffet da, for dette, disse tallene kom for et annet år siden. Nå må dere følge med akkurat. Dere får se, kommer en bitteliten pinne, se der. Så dere han? Jeg tar den en gang til. Der! Der kan dere se hvordan vi traff for 2014. Litt lavere vekst enn i mellomalternativet, men ikke så veldig stort avvik. Og så det nå kommet foreløpig tall for 2015, altså året som vi nettopp forlot. Og der ser det ut til at folkeveksten ble en god del lavere enn vi hadde framskrevet. Det skyldes i hovedsak lavere nettoinnvandring, og det kan virke veldig rart hvis man har følt litt med i nyhetene i fjor høst, med den store tilstrømmingen av asylsøkere. Jeg kommer tilbake til det.
Det var altså befolkningsveksten. Den kan dele, som jeg sa, så skyldes det enten at det fødes flere enn det dør, eller at det innvandrer flere enn det utvandrer. Og vi kan dele opp sånn. Og da ser dere at cirka nesten 20 000 skyldes at det var flere født enn døde, og alt det andre skyldes at det innvandrer flere enn det utvandrer. Cirka 2/3 av befolkningsveksten i Norge i dag forklares med nettoinnvandring. Og egentlig mer fordi at en del av de fødte ville ikke blitt født hvis ikke det hadde vært innvandring, for de er barn til innvandrere som blir født i Norge. Så innvandring er kjempeviktig for å forklare befolkningsveksten i dag. Det er noen kommuner som markerer når de passerer et rundt tall. Og da sender de gjerne ordføreren til en eller annen fødestue. Og jeg har sagt, dere må ikke sende han til fødestua, send han til Gardermoen. Det er det som forklarer hvorfor vi har befolkningsvekst. Ok, det var befolkningsveksten. Så er det den andre trenden, sentralisering. Og i diskusjonen om sentralisering og distrikter så prøver vi i SSB å si to ting på en gang. For det første, ja, sentralisering er en tung trend, og vi ser at den fortsetter. Her kan dere se helt tilbake til 1800, hvor stor andel av befolkningen i Norge som bodde i byer eller tettsteder. Og i 1800 så var det under 10%, nå er det cirka 80%. Så sentralisering er en tung trend som har vedvart i flere hundre år, og som ikke vi ser noe tegn til at snur. Men for det andre, så er det likevel sånn nå at det er befolkningsvekst i mange distriktskommuner. Vi ser ikke noen stor avfolking av distriktene. Og grunnen til at vi kan si de to tingene samtidig er at det er høy befolkningsvekst alt i Norge for tida. Det kommer også mange mindre sentrale kommuner til gode, men det er mye høyere vekst selvfølgelig i de sentrale kommunene enn i de mindre sentrale. Og fremover så viser dette kartet hvordan vi har fremskrevet befolkningsveksten i kommunene. Og der er det sånn at jo mørkere rødt, jo høyere vekst er det. Som dere ser, mye mørkt rødt i sentrale strøk, og storbyene vil vokse mye. Men det er ikke storbyene som får den høyeste veksten i prosent. Den finner vi en del av de kommunene som ligger i nærheten av en storby. Så av de 20 kommunene som har høyest vekst i våre fremskrivinger, ligger 18 i nærheten av enten Stavanger, Bergen, Trondheim eller Oslo. Så det er altså storbyene, og ikke minst kommuner i nærheten av storbyene, som får det kraftigste presset fremover. Så er det noen kommuner her som er grå, de får nedgang i folketallet i våre fremskrivinger. Men andre distriktskommuner har vekst, sånn at for de minst sentrale kommunene samlet sett, så tror ikke vi det blir noen nedgang i folketallet. Tredje trenden, innvandring. Her ser dere innvandringen til Norge tilbake til 1970, etter hvor innvandreren kom fra. Og den største endringen her er den røde. Denne røde grafen, som viser innvandringen fra EU-land i Østeuropa. Den var veldig lav lenge, og så skjøytene i været etter EU-utvidelsen. Men det er ikke den eneste gruppa som har økt. Dere ser det har vært en jevn økning også fra Nord- og Vesteuropa og fra Asia, Afrika, Latinamerika og Europa utenom EU. Men den har ikke vært så brå som den fra EU-landet i Østeuropa. Og hvis vi slår all innvandring sammen, så får vi den grafen her. Og så har vi fremskrevet at innvandringen til Norge vil gå litt ned. Vi regner med at det blir mindre attraktivt å flytte til Norge ettersom de norske olje- og gassinntektene avtar. Og særlig forventer vi en lavere innvandring fra Østeuropa. For å få hele bildet så må vi også se på utvandringer. Det er et veldig interessant tema som ikke er så mye diskutert, men utvandringene har også økt. Ikke like mye som innvandringene. Faktisk så er det nå for første gang flere som utvandrer i løpet av et år enn det var i de store utvandringsbølgene på 1880-tallet. Og vi forventer at det blir litt mer utvandring fra Norge, fordi at det vil bo flere innvandrere i Norge enn tidligere, og innvandrerne har en større sannsynlighet for å utvandre enn andre. Innvandringer minus utvandringer er nettoinnvandring, som er bidraget til befolkningsveksten. Her er jeg forresten med, dere ser de grafene, det er da mellom alternativet, og så er det høy og lav alternativet, som er de tynne strekene. Jeg ser at den begynner å bli litt uleselig etter hvert, denne grafen her, men det er en forpliktelse vi har i SSB, at alle grafer, eller i hvert fall minst en graf, må være uleselig. Så nå kan dere se hva vi fremskrev i nettoinnvandringstallene. Litt lavere nettoinnvandring fremover. Og hvordan har vi truffet på innvandringene? Her har jeg tall for 2014. Da ble innvandringen en del lavere enn vi hadde fremskrevet. Men utvandringene, dere får med dere de små pinnene her,
Ja. Utvandringene gikk også ned, og det trekker i motsatt retning, sånn at avvikene på nettoinnvandring ble ikke så veldig store i 2014. 2015 har vi dessverre enda ikke tall for innvandringer og utvandringer, men vi har anslag for nettoinnvandringen til Norge. Og den gikk veldig, ganske kraftig ned i fjor. Og jeg skjønner hvis alle dere synes det var veldig rart. Grunnen er at dette viser de offisielle tallene for befolkningsstatistikken i Norge, de som er med i folkeregisteret. Og de som kom til Norge i fjor høst og søkte asyl, har stort sett ikke fått asylsøknaden behandlet enda, derfor er det ikke kommet inn i systemet. Og man blir ikke registrert som innvandrer til Norge før man har fått ja på opphold i Norge. Så vi kan regne med at den her kommer til å sprette opp. Denne kommer nok til å gå opp igjen, ettersom vi får behandlet asylsøknadene som har kommet i fjor høst. Det var innvandringen. Og etter hvert som folk kommer til Norge, så er det jo mange som blir værende. Denne grafen viser ikke strømmene til Norge over grensa, men det viser innvandrere som bor i Norge. Det nederste blå feltet, det er innvandrere. Nå er vi her. Så dette er, det er fakta, det som er på venstre siden her. Og det som er litt mer i tåka, det er framskrevne tall fra mellomalternativet. I dag er det ca. 700 000 innvandrere i Norge. Vi tror det tallet kommer til å øke ganske kraftig, faktisk dobles fram til 2050. Så dobbelt så mange innvandrere i 2050 som det er i dag. Prosentene viser andel av befolkningen, det øker ikke like mye fordi at resten av befolkningen også øker. Den røde her, det er norskfødte med innvandrerforeldre. Den gruppa øker også mye, men de er i utgangspunktet ikke så store som innvandrerne. Og så er det grønne resten av befolkningen. Men altså en veldig kraftig økning i gruppen av innvandrere, en dobling av antall innvandrere i Norge til 2050. Og dette er ikke fra høyalternativ for innvandring, dette er fra mellomalternativet, det vi regner som mest sannsynlig. Så innvandrere er en av den ene store gruppa som kommer til å vokse mye i tida fremover. Den andre store gruppa er de eldre. Ups. Nei, nå gikk det helt galt her. Her er en tilsvarende oversikt, der vi har delt befolkningen inn etter alder. Og de to nederste lagene her, den blå og den røde, det er barn og unge. Og jeg synes det er nesten påfallende å se hvordan antallet barn og unge i Norge nesten ikke har forandret seg på over 100 år. 1 million barn og unge i 1900, cirka like mange i dag. Så veksten kommer i de andre gruppene her, blant de voksne som er den grønne feltet, og i fremtiden enda mer blant de eldste. Og det henger først og fremst sammen med at vi lever stadig lenger. Her kan dere se hvordan levealderen har utviklet seg for kvinner og menn. Begge kjønn har hatt en klar økning i levealder, og det tror vi kommer til å fortsette. Menn tar inn på kvinner, det tror vi også kommer til å fortsette. Men det er nesten en demografisk lov at kvinners levealder er høyere enn menns. Så hvis vi ser på tallet for antall personer i alderen 67 pluss, så er det en økning, og tallet her er veldig like for tallet for innvandrere. Cirka 700 000 i dag, cirka 1,4 millioner i 2050, altså en dobling av antall eldre når vi regner i gruppa 67 pluss. Og fordi kvinner lever lenger enn menn, så kommer veldig mange av disse til å være kvinner, og mange kommer til å være enslige. Det trenger egentlig ikke SSB til å komme og si. Man kan gå på et eldresenter, så ser du at flertallet der er veldig ofte kvinner. Men det man ikke ser så mye på eldresenter er innvandrere. Der kommer det til å bli en endring. I dag utgjør innvandrerne ca. 4% av befolkningen over 67 år. I 2050 kommer det til å være 20%. Altså hver femte gammeldre kommer til å være innvandrer hvis mellomalternativet vårt slår til. Nå tror jeg har brukt mesteparten av tiden min. Fire tunge trender, selv om vi er usikkert, selv om vi ikke alltid treffer blink som dere har sett, så tror vi at fire tunge trender kommer til å prege fremtiden. Flere mennesker, flere sentrale strøk, flere innvandrere og flere eldre. Mer om befolkningsframskrivingene finner dere her, og nye framskrivinger kommer i juni i år. Takk for meg. Takk til Marianne Tønnesen. Hun skal få en gave, hun skal få et Bratteli-krus,
Og dessuten gir Arbeiderpartiet en gave til Norsk Folkehjelp på vegne av alle innlederne her i dag. Så alle innlederne skal få gave, men de får det ikke på scenen, fordi vi skal være så effektive. Og apropos effektivitet, så har altså alle innlederne her i dag fått 14 minutter. Men det er meget mulig at neste innleder klarer å presse inn noen flere ord på de 14 minuttene enn de øvrige innlederne. Midtøsten-ekspert Cecilie Hellestveit har nemlig en herlig effektiv stil. For tiden jobber hun mest med Syria og Irak, med konflikt og folkerett. Men i dag skal hun snakke om hele verden. Hun skal snakke om hvordan maktsentrene endres, om vi står overfor en ny verdensorden, og hvilke spilleregler vil gjelde for et lite land som Norge i denne nye verden. Altså, hele verden på 14 minutter. Ikke noe problem for Cecilie Hellestveit. Vær så god. Hjertelig takk, og hjertelig takk for invitasjon, kan alle høre. Ja. Jeg pleier vanligvis å bruke PowerPoint, men har hørt at publikum konsentrerer seg så mye bedre hvis man ikke har det, så det har jeg tenkt å prøve, men nå angrer jeg litt, for jeg vet ikke om jeg klarer å konsentrere meg like godt, så vi får se hvordan dette går. Jeg har også tenkt å gjøre noe litt annet enn jeg pleier når jeg holder foredrag som forsker. Da pleier jeg å være veldig saklig til poenget og kanskje dra noen helt mot slutten anbefalinger. I dag har jeg tenkt å snakke mer generelt og prøve å dra opp noen utfordringer som jeg mener Norge står overfor, basert på den forskningen jeg har drevet med de siste 20 årene. I hvert fall 10. Verdens påvirkning på det neste kapitlet i vår nasjonale historie. Og verden har blitt mindre. Kaosteorien om at et vingeslag på en side av jorden forårsaker en orkan på andre siden av jorden, har vi sett illustrert i fjor, da visking i Raqqa, hovedstaden til IS, førte til at norsk politi bevæpnet seg for et år. Den form for effekt, årsakvirkning, er noe av den virkeligheten vi må forholde oss til. Vi hadde det i karikaturstriden i 2006, men dette her er en prosess som har gått raskere, og som i dag er vår virkelighet. Ikke bare på ett område, men på de fleste områder. Jeg skal da ta for meg tre tema som jeg mener kommer til å sette Norge på prøve de neste årene. Det første er vår nye multipolare verdensorden, for den er her. Etterkrigstiden er over. Etter de to verdenskrigene i forrige århundre hadde man en avkjølningsperiode med kald krig, og så hadde man etterkrigstiden i reell betydning fra 1990 og frem til for noen år siden. Effekten av at den er over ser vi først nå. Vi er inne i noe nytt og krevende som vi ikke helt vet hva er enda. Det er ikke lenger vår allierte som er enehersker rundt om i verden. Det setter Norge på en ny type utfordringer. FNs sikkerhetsråd er viktigere enn noen gang, og det fungerer også på mange måter bedre enn noen gang, med unntak av noen områder som vi alle kjenner til, særlig rundt Syria og Ukraina. Men det er mange internasjonale organisasjoner der ute som ikke fungerer optimalt, og hvor disse treparts, fireparts og fempartsforholdene og skiftende alliansene blir stadig mer krevende. Det er også slik at vi har skiftende allianser, sågar i militære sammenhenger, så har vi ulike partnere i ulike sammenhenger. I Ukraina er det Russland som er den store motstanderen vår. I Syria og Irak så er det Russland vi må samarbeide med. Det er der vi har sammenfallende interesser med Russland på nærmest alle plan. Betyr dette at et lite land som Norge må være litt på god fot med alle nesten hele tiden? Og hvordan påvirker det vårt handlingsrom? Hvor stille skal Norge gå i dørene? Svenskene la seg ut med Saudi-Arabia på grunn av kvinnepolitikken, og Marokko på grunn av Vest-Sahara i fjor, og det kostet Sverige dyrt. Det er ikke lenger omkostningsfritt å være prinsipiell. Og et land som Norge kan velge å bli usynlig i skyggen av EU og andre likesinnede,
Vi kan holde oss til apolitiske og ukontroversielle tema. Men de blir det stadig færre av, og de blir også mindre betydningsfulle for det som virkelig er viktig. Det er også slik at i det området hvor Norge har mye, vi skulle ha sagt, humanitær politikk og engasjementspolitikken, så begynner det å bli vanskeligere å være nøytral, objektiv og upartisk. Politikken har kommet inn her også. Norge har fortsatt et stort, tungt varemerke som en humanitær stormakt og viktig engasjementsaktør, og det gir oss et visst handlingsrom. Men handlingsrommet og omdømmet må vedlikeholdes, og det må satses på av Norge. Og når verden har blitt såpass mye mer komplisert og politisert, så vil også engasjementspolitikk og humanitært politikk koste mer enn før. Så det er altså ikke lenger omkostningsfritt eller risikofritt å være prinsipiell i utenrikspolitikken og å delta tungt i humanitære prosjekter og engasjementspolitikken. Og spørsmålet blir hvilken pris er Norge villig til å betale, og hvilken risiko er Norge villig til å ta for å være prinsipielle og å bevare sin status i humanitære, som humanitær stormakt og i engasjementspolitikken. Så er det det andre, og det er migrasjon, for verden kommer hit. Omfanget har eksplodert, og det kommer til å vedvare, fordi årsakene vil vedvare. Og her stilles Norge overfor særlig to typer utfordringer. Det ene er internasjonalt. Når man begynner å begrense migrasjonen, hva vil vi gjøre med asylretten? Hva skal Norge mene om hvordan vi skal garantere for den asylretten som da på en eller annen måte vil svekkes, eller kanskje forsvinne helt? Hvorfor er dette viktig? Jo, det er viktig fordi at asylretten er ikke bare retten til beskyttelse mot forfølgelse, men det er en grunnpilar i vår juridiske og moralske verdensorden. Og hvis vi fjerner den, så kommer det til å få store konsekvenser på lengre sikt. Når det gjelder forholdene her hjemme, så er det slik at migrasjonen bringer verden hit i større grad enn før. Det er særlig muslimer som kommer, det er særlig muslimske menn som kommer, og de fleste kommer ikke hit for å bli sekulære eller nordmenn. Det setter våre samfunn overfor store utfordringer. Mange av de er traumatisert. De har et kvinnesyn som åpenbart veldig sjelden stemmer overens med vårt samfunn. Men det er tre ting som kanskje i særdeles grad kommer til å utfordre oss fremover. Det ene er at brorparten av de som nå kommer fra Syria, fra Irak, fra Afghanistan og så videre, de har et helt annet forhold til staten enn nordmenn. De ser på staten som en helt annen type aktør i samfunnet enn det nordmenn flest gjør. I Norge er staten din garantist, nær sagt, for ditt vel og ve. Dette er mennesker som har levd i samfunnet hvor staten er din største fiende. Den lyver, den stjeler, og den er til et hvert, på et hvert tidspunkt ute etter å ta deg. Staten er din største fiende. Hvordan skal vi klare å lære de nyankomne at staten i Norge er noe annet. Særlig når det blir stadig flere nyankomne, og staten får en annen rolle, kanskje, i forhold til de nyankomne, enn det staten har overfor nordmenn flest. Det andre, det er, vi har tatt imot flyktninger før, fra Bosnia, Balkan, på 90-tallet. Det gikk bra. Men verden har endret seg på mange måter siden den gang. Forholdene i hjemlandene til de som nå kommer, er i oppløsning, det er pågående konflikter som neppe vil roe seg med det første. Facebookens tid, sosiale medier, gjør at de fleste som kommer har vært en integrert del av mye av det som har skjedd i de konfliktene. De har fulgt med, noen har vært en del av det. Når de kommer hit, så legger de ikke sine kontoer til side. De vil ta dem med seg hit.
Og det stor grunn til å tro at våre flyktninger i dag kommer til å leve med virkelighetene i sine opprinnelige samfunn på en helt annen måte enn det som var tilfellet på 90-tallet. De er tilgjengelige også for de som er igjen. Og det gjør at de nyankomne har en link til de konfliktene de kommer fra, som av en helt annen karakter enn den vi har hatt tidligere. Det stiller en rekke spørsmål, både rundt sikkerhet, men også rundt sunnhet, trauma og mulighet for å integreres i det norske samfunnet. Så har man det at det et faktum at vi har en sammensatt flyktningepopulasjon som kommer. Det sivile som flykter fra krig, det fattige som flykter fra elendige forhold, men det også kriminelle. Det organiserte kriminelle, det folk som har deltatt i krig, og det også, noen av dem våre fiender. Og spørsmålet hvordan skal vi forholde oss til at ikke alle de som kommer vil oss vel? For det et faktum. I tillegg så har vi grupper med en erklært målsetning både i våre egne land, men også i opprinnelseslandet til de som kommer, som har som en erklært målsetning og strategi å hindre at nyankomne muslimer blir godt integrert i Europa. Det en del av deres modus operandi. Det noe de søker å utnytte for å fremme en egen radikal agenda. Det blir krevende å beskytte seg mot. For verden har blitt mindre. Flyktninger som kommer hit, de kommer og de blir, men de tar i mye større grad enn tidligere med seg sin egen verden og virkelighet i bagasjen. Og den blir værende hos den etter at de har slått seg ned for godt. Og det må Norge ta inn over seg og vite hvordan vi skal takle. Det siste endrede spilleregler. Da verden gikk inn i 1990, så fikk vi starten på en ny internasjonal rettsorden. Norge har vært en stor og viktig aktør for å bygge og fremme det. For Norge så den internasjonale rettsorden, det noe som tjener Norge på nærmest alle punkt. Det også noe som i endring. Det man har sett de siste årene, det at det kommer stadig større grad av maktbruk, press og represalier inn i de internasjonale institusjonene. Sågar en institusjon som ICC, den internasjonale straffedomstolen i Haag, da Sudans president Bashir ble tatt inn av sørafrikanske myndigheter i fjor, på bakgrunn av en arrestordre fra den internasjonale straffedomstolen, så ble han etter hvert sluppet løs, og det var ikke fordi hans advokater hadde gjort godt arbeid, det var ikke fordi diplomatene hadde lagt press, det var fordi i Sudan hadde en stor andel sudanesiske soldater omringet sørafrikanske fredsbevarende styrker og truet med å skyte dem. Sør-Afrika hadde ikke noe valg. Sør-Afrika løslot Bashir og fikk store problemer med ICC i kjølvannet. Det gjør at Sør-Afrika fortsatt vurderer hvordan de skal forholde seg til ICC. Den form for virkemiddelbruk kommer sakte men sikkert inn i disse institusjonene nå. I tillegg så har vi Europa. Men den europeiske menneskerettighetsdomstolen, hvor det normative og ideelle nå i ferd med å møte en ny form for realitet. Den europeiske menneskerettighetsdomstolen har vært helt instrumentell i den europeiske integrasjonen, og vært en veldig viktig drivkraft for å få institusjonalisert demokratier og andre rettsbeskyttelsesmekanismer i Europa i mange år, særlig de siste 20 årene, eller 25 årene. Men det også en institusjon som nå kommer under stadig større press, fordi avstanden mellom det man vil at Europa skal være, og det Europa i ferd med å bli, stadig større. Så EMD også en institusjon under sterkt press. I tillegg kommer det at innholdet i den rettsorden, noen av de reglene som vi har vært med på å styrke de siste 25 år, også nå i ferd med å endre karakter, særlig når det gjelder retten til maktbruk. Selvforsvarsretten
har om ikke vært I fritt fall, så I hvert fall I en ganske dramatisk utvidelse bare de siste par årene. Det gjelder ikke bare situasjonen I Syria og Irak, det gjelder situasjonen I Mali, I fem omkringliggende land, det gjelder situasjonen I Jemen, det gjelder situasjonen I en lang rekke land. Selvforsvarsretten utvides, og den type individer som stater nå etter hvert ser ut til å ha anledning til å drepe, og hvor I verden de har anledning til å gjøre det, noe helt annet enn det Norge har argumentert for de siste 25 år. Hva skal Norge gjøre med det? Hva gjør vi med at noen av de reglene som vi har kjempet for de siste 25 årene nå undermineres eller endrer karakter? Skal vi stå opp og slåss for dem? Eller skal vi tenke, kanskje det realisme som må ta overhånd? Og da skal vi også huske på at Norge har hatt en viktig posisjon. Vi har blitt sett på som en progressiv drivkraft. Hva gjør vi med det? Så oppsummert, så det ikke lenger omkostningsfritt eller risikofritt å være prinsipiell I utenrikspolitikken, og heller ikke I den humanitære politikken vår eller engasjementspolitikken. Hva det som verdt å stå opp for Norge, og til hvilken pris? Hva skal Norge stå for I den nye verden, og hva vi villige til å risikere for det? Verden har blitt mindre, og flyktninger kommer hit, men tar I større grad verden med seg. Den egne verden de har med seg hit, og virkeligheten sin I bagasjen, den blir værende I Norge. Hvordan skal vi klare å vise disse at staten I Norge noe helt annet enn staten I de landene de kommer fra, når motsetningene hos oss og en del av dilemmaene som staten kommer til å stå overfor, blir stadig sterkere. Og det tredje den internasjonale rettsordenen, hvor Norge har bidratt til å bygge opp en potensial for en fredeligere verden siden 1990, og den knaker til dels I sammenføyningene. Både når det gjelder institusjoner og innhold I reglene. Hvor skal Norge plassere seg mellom det prinsielle og det pragmatiske her, når klimaet blir mer krevende? For det kommer også til å bli mindre omkostningsfritt enn det har vært. Så dette, folkens, det blir fryktelig krevende spørsmål å svare på I årene som kommer. Takk. Vi hørte I Hadia Tajiks innledning at Trygve Bratteli han snakket om miljøet allerede tidlig på 70-tallet. Faktisk så var han den statsministeren som opprettet Miljøverndepartementet I 1972, og det Gud hjelpe meg, snart godt over 40 år siden. Siden den gang har miljø og klima albuet sin vei inn I politikken, uten kanskje å ha fått den sentrale plasseringen den trenger likevel. Kanskje heller ikke I Arbeiderpartiets program. Men det har fått en plass her I dag, og det Jan Gunnar Winther som skal snakke om det. Jan Gunnar Winther, han har gått til Nordpolen og til Sydpolen, og det kjenner jeg faktisk flere som har gjort, men ikke som også sivilingeniør, har doktorgrad I polarhydrologi, direktør for Norsk Polarinstitutt og hovedforfatter I FNs klimapanel. Og det bare en liten del av Jan Gunnar Winthers CV. Nå skal han snakke om klima, utfordringer og muligheter for Norge. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen. Rett skal være rett. Jeg tok russisk atomisbryter til Nordpolen, men jeg har gått til Sørpolen. Jeg har gjennom årene holdt en del foredrag om klima, hvor jeg tror ikke publikum har gått ut med lett til sinns, for å si det sånn. Så I dag så ordet klimautfordringer byttet ut med klimamuligheter. Og jeg skal fokusere på to områder, og ta tak I våre røtter, fjellene Norge og havnasjonen Norge, og snakke om norsk vannkraft og om satsing på hav. Jeg tror at Norge som den fremste vannkraftnasjonen I Europa kan bli et viktig grønt batteri for Europa og Europas energisituasjon. Og det andre som snakkes om veldig mye I dag jo dette med den blå åkeren og muligheten for å utnytte havet på en enda mer effektiv måte enn det vi gjør I dag. Men havet har også andre sider enn den rent myke, altså de levende marine ressurser. Jeg skal komme litt tilbake til behovet for en total og bred satsing på hav.
Men først noe om rammene. Vi har nettopp hatt et veldig vellykket Paris-møte bak oss. Dette er noen fremskrivninger på temperatur som FNs klimapanel har gjort i disse to altså ekstreme scenariene, business as usual til venstre, og et karbonnegativt samfunn rundt 2050. Og vi ser at business as usual, som vi heldigvis nå ikke kommer til å følge, hvis Paris-avtalen blir oppfylt, vil gi en helt, helt annen situasjon, ikke minst i nord hos oss. Men selv med et kraftig kutt på utslippene, så vil Norge få en høyere oppvarming enn jorden for øvrig. Så et av mine første punkter jeg vil legge igjen, det er at vi faktisk får mer enn 2 eller 1,5 grad hvis kloden varmes opp så mye på våre breddegrader. Det er også slik at det er en meny, et spekter av fordeler og ulemper med klimaendringer, og vi hører veldig ofte om ulempene. Men når det gjelder for eksempel, og det finnes flere, biomasse både til lands og havs, så er det da for Norge isolert sett store fordeler rundt klimaendringer. Så bare ett punkt på den pessimistiske siden, negative siden. I dag sier noen forsikringsselskap at vi bruker 10 ganger mer på å reparere i forhold til klima enn vi gjør på å forebygge. Klimatilpassning er noe som det norske samfunnet for vår egen økonomis skyld må sikre at vi har en sunn balanse mellom reparere og forebygge. Så det var temperatur. Hvis vi da ser på nedbør, så igjen i disse to ekstreme fremskrivningene, så kommer det mer nedbør til Norge. Og det kommer mer nedbør til Norge enn det gjør i det globale gjennomsnitt. Og hva betyr det? Jo, en av de tingene det er at det kommer til å regne 10-15% mer penger fra himmelen i fremtidens Norge. Vannkraft er penger på bok, og det vil vi få mer av. Og det er nærmest en sånn gitt rammebetingelse, et større volum, og også en annen fordeling. Disse pengene, de vil komme litt annerledes. De vil komme mer på vinteren enn på sommeren. Økningen blir større på vinteren. Det vil også være slik at vi får mer i nord enn i sør. Men det er både større volum og en annen fordeling. Jeg skal komme litt tilbake til det senere. Vi vet at fossile energikilder er den viktigste bestanddelen av verdens energibehov i dag og i en del år fremover. Det er vel ingen grunn til å tro at det skal endrer seg veldig raskt, men vi vet også at vi vil som verdenssamfunn gå mot mer og mer fornybare energikilder. Og hvis man ser her på de fornybare, så finnes det to åpenbare norske fortrinn, vannkraft og vindkraft. Og hvis man summerer opp disse, i hvert fall i henhold til denne plansjen, så representerer de i dag ca. 50% av det fornybare potensialet. Så her sitter Norge igjen på et vis på den gyllene grenen. Vi vet også fra flere rapporter, også den som Jens Stoltenberg var med på i regi av FN for knappt 2 år siden, at det kostnadene knyttet til fornybar energi kryper ned mot og begynner å bli konkurransedyktig med fossile. Og vi, ja, den virker ikke den her. Jo, oi sånn. Fossile, kostnadene med fossile ser vi her, og både hydro, vann, og vind er ikke så langt unna. Så vet vi også at verden i dag subsidierer i størrelsesorden 550 milliarder US-dollar på fossile energikilder i året. Så det vil gå mot en utfasing fra fossilt mot fornybar. Vi vet ikke hvor raskt, vi vet ikke hvem av disse som blir de viktigste, men at både vann og vind vil være en del av det, det er nok sannsynlig. Som foregående foredragsholder så vil også jeg i dag være litt mer spissformulert enn en embedsmann vanligvis er. Og her er et av de første i så måte. Er det norske samfunn beredt for, klar for, har fordeler ved å tenke helt nytt når det gjelder struktur og for eksempel ha et klima- og energidepartement i fremtiden? Dette er en modellsimulering av vannkraft i Nordsjøen, vindkraft i Nordsjøen, og poenget med denne kurven det er bare at vind selvfølgelig, som vi vet, varierer veldig mye, og dette er over 3 måneder på vinterstid. Når det gjelder vannkraft, så er dette variasjonene over 10 år. Vi ser hvordan vi oppmagasinerer energi på vinteren og forbruker på, i sommerhalvåret. Dette er kjent stoff.
Vann på mange måter vår trofaste partner, der de to andre kanskje tar seg en timeout, så har vannkraften denne viktige, balanserende evnen å kunne da i tillegg til Europas bruk og stadig økende bruk på sol og vind være der som en balansekraft. Med klimaendringer kommer det mer nedbør, men det vi fra norsk side må være oppmerksom på, det at disse pengene som kommer fra himmelen, som låst fast i det gamle klimaet, så har de vært låst fast gjennom mange, mange måneder på vinterstid i form av snø, de vil i mye større grad bli tilgjengelig både på høsten og tidligere på våren i et fremtidig varmere klima. Det gir nye muligheter. Og vi står på mange måter da, fordi vi får mer energi og fornybar energi til disposisjon, med to trumfkort i hånda. Det ene er det som ser mot Europa, og dette med Europas grønne batteri, hvor vi kan ved å samkjøre vår energipolitikk og energiproduksjon med det europeiske, kanskje bygge ut ledningsnett og så videre, få en gevinst i forhold til eksport. Men vi har også et innlands trumfkort, og det gjør at vi kan disponere mer energi til egne formål. Det kan være å se på nytt igjen på behovet og hvordan vi har kraftkrevende industri, men det kan også være å utvikle grønn infrastruktur. Begrepet grønn infrastruktur brukes veldig ofte om økosystemtjenester, men det er slik at både tog, båt og andre infrastruktur kan også komme i den kategorien. Så er det dette med vann og vannkraft mellom knyttet til energiproduksjon, men også som et forebyggende og risikoreduserende mekanisme i forhold til fremtidens økt potensial for skade på grunn av regn og flom, etc. Her er det viktig at det norske vannkraftssamfunnet ivaretar både muligheten for å produsere mer energi, og det også å kunne bruke de magasinene og det vannkraftssystemet vi har til å redusere skadeomfang. Så dette kan være ett av kapitlene i den fremtidige utviklingen av det norske samfunnet, og at man kan se en ny vår for norsk vannkraft, som jo har vært en viktig byggesten i byggingen av landet tidligere. Så, mer vann, men salt. Denne meldingen kom på slutten av fjoråret, og det er mye snakk om norsk sjømat i disse dager, og jeg skal også for så vidt slå et slag for norsk sjømat, men poengtere at for å få ut suksessfullt ny verdiskapning knyttet til sjømat, så tror jeg genuint at det er viktig at vi også forstår hele havet, eller hele havrommet, som det omtales om. Vi har i dag mange av de byggesteinene som skal til. Dette er en illustrasjonsskisse fra Barents Watch, som partileder Jonas Gahr Støre stod i spissen for å få etablert, hvor vi har et system der vi bruker alt fra satellitter til instrumenter i havet og sterke norske miljøer som både Kystverket og Kongsberggruppen og mange, mange andre overvåker havet. Så er det slik at dette er jo knyttet til overflaten, og vi har store, tunge teknologimiljøer i Trondheim som er gode på dette. Men så er det da dette mer myke siden av havet med økosystemet, hvor vi i dag på langt vei har en svært begrenset kunnskap om hvordan alt dette henger sammen. Det kjente ordtaket «alt henger sammen med alt» kan man i hvert fall bruke når det gjelder økosystemet i havet. Hva skjer hvis det påvirkes ett sted i næringskjeden, og hvordan forplanter det seg videre? Vi har en petroleumstilknyttet know-how når det gjelder havbunn, som i fremtiden også kan anvendes mot andre næringer, for eksempel mineraler. Og vi har også en kunnskap etter hvert om havbunn. Da Mariano, et kartleggingsprogram for havbunn når det gjelder økologiske liv og topografisk og geologisk kartlegging ble startet, så var en av disse argumentene for å starte det at vi vet mindre om havbunn enn vi vet om overflaten på månen. Og det er nok fortsatt riktig. Det å ha kunnskap med et bredt anslag og kunne hele havet fra bunn til topp, tror jeg vil alle enkeltelementer, både den harde teknologiske siden og den mykere siden, ha stor glede av. Og det må være et helhetlig anslag som henger sammen. Og her har vi mange gode miljøer i Norge.
Hvis man da løfter seg ut av den norske boksen og ser på hvordan den globale situasjonen er, så er dette en modellkjøring igjen for potensialet for å produsere mat på denne kloden fra landområdene. I dag produserer vi mellom 97% og 98% av all maten på kloden fra land, og bare 2-3% fra havet. Dette er også noe som man kan spekulere i vil måtte forandre seg i fremtiden med en økt befolkning. Det som trer frem veldig tydelig i denne grafen, det er jo at de røde områdene, de mest befolkede områdene av verden, der det allerede er høye temperaturer, hvor det påregnes mer tørke, hetebølger og det vannproblematikk, vil også matproduksjonen gå ned, mens i våre områder så er det da en økning. Denne grafen har også IPCC, FNs klimapanel, gjort tilsvarende for hav, og den har de samme utviklingstrekkene. De relativt kalde områdene på jordkloden, som vi er, vil få en økt biomasseproduksjon. Så det er på en måte en rammebetingelse som vi trygt kan hvile på når vi skal se inn i fremtiden. Og vi ser jo tallene, og de kom jo i siste uke, at vi nå har en eksport på 74,5 milliarder. De har vært pent økende, og det ser ut som at også 2016 vil bli et rekordår. Men så kan man minne oss på at det er jo så populært å si at hva skal vi leve av etter oljen, men det er fortsatt en faktor 7 fra dette 74,5 milliarder og opp til dagens eksportverdi av petroleumsnæringen. Så det er mye. Og min påstand vil være at for å få en vekst, noen sier vi kan klare en femganger kanskje i løpet av noen tiår, så må vi inn og løse miljøutfordringene og problemene i næringen. Vi bruker i dag minst 3 milliarder, kanskje 5 milliarder norske kroner på bekjempelse av lakselus. Og på mange måter så famler man i blinde. Man har ikke funnet oppskriften. Så miljøutfordringene må løses. Når det gjelder vannkraft og når det gjelder oljefondet, så har vi hatt en strukturell mekanisme som gjør at gevinst, inntjening, verdiskapning tilbakeføres til fellesskapet. Det er ikke på samme måte gjort når det gjelder fiskeriene og havbruksnæringen. Der er det noen fond, men de er veldig små. Og et spørsmål man kan stille seg er om man kan gå inn og gjøre en strukturell endring slik at i større grad på lik linje med både vannkraft og petroleum, man får tilbakeført større av deler av verdiene som skapes i den næringen tilbake til fellesskapet og også til forskning og innovasjon for mer verdiskapning. Vi må huske at i fremtiden så er dette mer enn fisk. Det er også annen biomasse, såkalte marine ingredienser, det kan være tare, det kan være alger, kråkeboller, sjøpølser, etc., og også bioprospektering, altså utvikling av og utvinning av nye produkter, både innenfor medisin, farmasi og helseprodukter, som havet vil kunne gi oss. Og da går jeg inn for landing straks. Dette er jo et bilde som minner litt om oljerigga, men det er det jo da selvfølgelig ikke. Dagens havbruksnæring i Norge er jo da kanskje preget av å være relativt små. Vi er stor på dette området, men det er fortsatt slik at utviklingen fra smått og mellomstort til større er et utviklingstrekk. Og det er også slik at vi går mot stadig mer avanserte løsninger, for eksempel semilukka eller helt lukka anlegg. Det er fortsatt 12 ganger dyrere med et lukka landanlegg på akvakultur enn en mære, en åpen anlegg til havs. Så det er en lang vei å gå for å få balanse i dette. Men semilukka anlegg til havs etter en modell som dette er da under utvikling. Vi har store problemer rundt miljø og også arealproblematikk. Hvis vi ser på norgeskartet vårt, så har vi altså fjorder som skjærer inn i landet vårt, og det er ofte terskelfjorder, lite vannutskiftning, landbruk rundt befolkning, etc. Det å ta en sideforsyning som et stort grep for akvakulturnæringen fra fjord og mer mot kyst, vil kanskje også være med på å løse noen av de miljøutfordringene vi har i dag. Så vi besitter og forvalter et globalt spisskammers i våre områder som har et enormt potensiale, og vi har også beslektet kunnskap som er med på å bygge denne næringen sterk i fremtiden. Og det mener jeg det hviler også et tungt ansvar for Norge å ta dette, ikke bare for Norges del, men også for det store behovet for mat og proteiner som verden etter hvert vil få, stadig mer i en økende, med en økende befolkning. Så
som partileder Jonas Gahr Støre har hørt mange ganger i sin kraftfulle innsats for nord. Diktet fra Roy Jacobsen, det meste er nord, men jammen ta i Norge så er også det meste vann. Takk for meg. Trygve Brattelis far var skomaker. Han utdannet seg akkurat litt for sent til å vite at håndverket hans var i ferd med å bli overtatt av maskiner. Han ble innhentet av den teknologiske utviklingen, slik mange opplever i Norge i dag, og slik mange vil oppleve i Norge i dag. I et planleggingsmøte vi hadde til dette seminaret, så snakket vi om fremtidens arbeidsliv. Og vi havnet i en dyster stemning. Snakket om roboter, sosial dumping, arbeidsledighet, svekkede fagforeninger og økte klasseskiller. Det var derfor med et visst indre mørke at jeg ringte til neste taler, Knut Rød. Rød er forsker på Frisch-instituttet. Han satt i Brochmann-utvalget, har evaluert NAV-reformen og uttaler seg stadig i mediene om arbeidsliv, senest i dag i Dagsavisen. Dette var mannen som kunne bekrefte vår negative spiral, tenkte jeg. Men nei, Knut Rød, han var kvikk i stemmen på telefon, og han mente at det finnes muligheter i fremtidens arbeidsliv. Så nå skal vi få høre på han og disse mulighetene. Knut Rød. Mange takk for det, og takk for invitasjonen. Jeg skal også snakke om hvorvidt vi kan skaffe jobber nok i fremtidens arbeidsliv, og jeg skal egentlig nå snakke om det jeg oppfatter som velferdsstatens kanskje to største utfordringer. Det ene er jo det som på en måte titlen indikerer her, at vi står i en situasjon allerede nå, hvor det er mange som ønsker seg inn i arbeidslivet, og hvis vi ser litt inn i krystallkula fremover, så ser vi at vi nå har mange arbeidsledige. Arbeidsledigheten er på vei oppover. Vi har stått overfor en trend en periode nå, hvor stadig flere mennesker blir stående utenfor arbeidslivet, fordi de har samfunnet oppfattet som ikke å være friske nok, være syke, uføreratene øker. Vi har nå også en betydelig tilstrømning av flyktninger, asylsøkere, som åpenbart kommer til å representere en utfordring i forhold til å få alle inkludert i arbeidslivet. Så har vi også, det er helt overbevist om at det programmet som nå skal utarbeides kommer til å bekrefte, at det er også veldig mye vi gjerne vil ha gjort i dette samfunnet. Det er veldig mange uløste oppgaver som vi ønsker å gå løs på innenfor skole, samferdsel, energiutbygging, helse, omsorg. Det kommer til å bli behov for flere 100 000 nye arbeidstaker innenfor omsorgssektoren hvis disse demografiske analysene som vi har blitt presentert for i dag faktisk kommer til å slå til, så det er ikke mangel på oppgaver. Og nå skjønner vel alle hvor jeg vil hen. Dette handler om et koordineringsproblem. Det er ledige ressurser som ønsker seg inn i arbeidslivet, og det er en masse oppgaver å gripe fatt i. Jeg så det var en bekymring nå i forbindelse med denne store konferansen som NHO hadde, hvor som sikkert mange fulgte med på, enten det å være der eller å se på streamingen, hvor det åpenbart er en del som er bekymret for at det ikke liksom blir bruk for oss lenger, at maskinene skal liksom overta stort sett de arbeidsoppgavene vi har gjort. Jeg er ikke veldig redd for det. Det er ikke noe nytt at det skjer en industrialisering, det er ikke noe nytt at det skjer en teknologiske nyvendinger, og behovene er store, oppgavene er store. De står i kø, så det er ikke mangel på ting å holde på med, heller ikke når vi ser inn i krystallkula. Så dette er altså et koordineringsproblem, og det er egentlig mye av det som økonomifaget som jeg representerer faktisk dreier seg om, hvordan vi kan klare å koordinere økonomien slik at vi faktisk får brukt de ressursene til å dekke de udekkede behovene. Og da, hvis vi skal kunne tenke oss at vi skal kunne gå løs på den oppgaven fremover, da, ja, så må vi gjøre oss en slags oppfatning om hvorfor vi da er i en sånn situasjon. Jeg strever ofte litt, må jeg innrømme, i selskapslivet, med å forklare, som da folk forventer at jeg skal kunne være i stand til, hvorfor vi på den ene siden, vi økonomer stadig snakker om at vi kommer til å ha mangel på arbeidskraft, og den demografiske utfordringen er så stor og så videre, så vi mangler på en måte ressurser for å få løst fremtidens problemer på den ene siden, og så skal jeg forklare hvorfor vi har høy arbeidsledighet og mange som står utenfor arbeidslivet på den andre siden. Dette henger jo ikke sammen, og hvis vi skal kunne klare å løse disse utfordringene, så er det viktig at vi prøver å forstå hvorfor vi faktisk har dette koordineringsproblemet. Og det er mange grunner til det, og jeg rekker ikke å ta hele analysen på 14 minutter eller hva det nå er, men jeg skal i hvert fall forsøke også å snakke litt om en utfordring vi har når vi skal forsøke å tenke fremover om hvordan vi skal løse dette i det norske arbeidslivet. Og da er det viktig å huske på at en sånn grunnpremiss i måten vi har styrt økonomien i Norge på, det er jo at
at vi skal ha utgangspunktet relativt, vi skal ha høye lønninger, og vi skal ha relativt like lønninger. Vi ønsker et produktivt arbeidsliv, og det har som konsekvens at det en relativt høy sånn minsteproduktivitet for å kunne fungere fullt ut i det norske arbeidslivet. Det har altså vært nødvendig både for å sikre like lønn og reallønnsvekst, og det har også vært en viktig del av strategien for økonomisk vekst i Norge for produktivitetsvekst, og det har alltid vært ganske vellykket. Men og vi gjør også betydelige anstrengelser da, i det norske samfunnet for liksom å hjelpe alle mennesker over den terskelen som da dette arbeidslivet vårt faktisk krever. Sant? Vi har et krevende arbeidsliv, stilles krav om høy produktivitet, og vi anstrenger oss veldig for å hjelpe alle over den terskelen, slik at man altså kan fungere i det norske arbeidslivet. Og vi har et stort tiltaksapparat for å få til det. Vi satser mye på utdanning, vi satser på kvalifisering, og når folk faller utenfor arbeidslivet av en eller annen grunn, ja, så setter vi hverken rang rekke tiltak for å forsøke å hjelpe folk inn i dette relativt krevende arbeidslivet. Men når vi altså da ikke lykkes med det, og det gjør vi da ikke i en god del tilfeller, så på en måte grunnløsningen i den norske velferdsstaten, det da en inntektssikring. En inntektssikring for dem som da faller utenfor for arbeidslivet. Og det selvfølgelig bra på den måten at vi hindrer fattigdom. Vi sørger for at det fortsatt en grunnleggende likhet i det norske samfunnet, ved at alle de som da faller utenfor denne modellen vår, faktisk har noe å leve av. Og hovedingrediensen i det inntektssikringssystemet som vi har i Norge nå, det da uføretrygd, arbeidsavklaringspenger, og akkurat nå for tiden da i økende grad også dagpenger. Arbeidsledighetstrygd for de som da nå mister jobben og bruker tid på å skaffe seg en ny en. Men det klart at dette jo ikke noe som sikrer at alle kommer med i samfunnslivet totalt sett. Altså man sikrer en inntekt, og man sikrer seg mot fattigdom, men man sikrer jo ikke deltakelse i samfunnslivet. Og det som da det sentrale spørsmålet som jeg vil stille her, da, og som jeg har forsøkt å stille mange ganger, det hvorfor dette enten eller? Hva med mellomløsningene? Og mitt utgangspunkt, når jeg forsøker å tenke rundt dette her, det bygger jo på dette slagordet. Alle skal med, og det må jo da bygge på en slags tankegang om at alle faktisk har egentlig noe å bidra med i arbeidslivet. Altså det på en måte viktig av andre grunner enn bare å skaffe seg en inntekt. Det viktig for selvrespekt, tilhørighet, det viktig for helse, viser mye forskning etter hvert også, at det å få lov å være med og få delta og spille en rolle i samfunnet faktisk har positive helsegevinster. Det kanskje viktig for den som ble snakket om innledningsvis, med liksom den balansen mellom rettigheter og plikter i samfunnet generelt. Det viktig for å få løst mange oppgaver i samfunnet, og det også kanskje også viktig for å ha den tilstrekkelige motivasjonen for faktisk å delta i arbeidslivet og være med og være en del av dette store maskineriet som holder samfunnet vårt gående. Så det vi da trenger, det inntektssikringssystemer som i større grad baserer seg på en kombinasjon, altså en mellomløsning, blandinger av arbeid og trygd, og det det jeg har forsøkt å ta til ordet for nå i mange sammenhenger, at vi i mye større grad må utvikle et slags sømløst inntektssikringssystem som sikrer også folk kan delta i arbeidslivet. Og hvis vi skal lykkes med det, så holder det ikke bare å snakke om økonomiske insentiver og sette i verk ulike typer tiltak. Vi må begynne å utvikle arbeidsplasser som faktisk tilpasset det faktum at ikke alle, i hvert fall ikke hele livet, klarer å komme over den terskling som jeg snakket om innledningsvis. Vi må ha et arbeidsliv som i større grad tilpasset det faktum at folk, enten i hele eller deler av sin yrkesaktive periode, faktisk har ulike typer begrensninger i arbeidsevnen. Vi må utvikle den type jobber som faktisk gjør det mulig likevel å delta i arbeidslivet, slik at vi slipper å ha 500-600 000 mennesker permanent utenfor, definert ut av det norske arbeidslivet. Og jeg har også da ta til ord for at man om nødvendig må utvikle den type arbeidsplasser i offentlig sektor, hvis ikke vi klarer å gjøre det på en annen måte. Og da melder bekymringen seg, da, som jeg ofte møter når jeg snakker om dette her, særlig da i økonomkretser, at det en veldig skummel strategi å gå i gang med, for det kommer til å føre til mye lavere produktivitet i offentlig sektor, og det noe vi trenger for å løse liksom velferdsstatens utfordringer fremover, ja, så det produktivitetsvekst i offentlig sektor. Og da det min ringe påstand, at vi måler produktivitet i offentlig sektor egentlig helt feil. Det ikke teknisk feil, men vi tenker feil når vi måler produktivitet i offentlig sektor, for det vi da typisk gjør, om vi skal si hvor produktive vi det at vi tar den samlede produksjonen, nå det selvfølgelig et kapittel i seg selv, hvordan vi skal måle det i offentlig sektor, men hvis vi godtar at det går an å måle liksom outputten, da,
produktionen i offentlig sektor. Så det vi da gjør når vi skal måle produktivitet, det at vi tar samlet produktion, og så deler vi på antall årsverk eller timeverk, og så kommer vi da fram til omtrent hvor produktiv er hver enkelt person som jobber i offentlig sektor. Det vi burde gjort, det var noe sånn som dette her. Vi burde tatt utgangspunkt i samlet produktion, men vi burde ikke delt på antallet faktisk utført årsverk, vi burde på en måte delt på det antall årsverk vi burde hatt. Og det det antall årsverk som det offentlige faktisk betaler for. Og det som på en måte gjør at vi så opptatt av dette første målet her, det kanskje det at her sniker på en måte disse bedriftsanalogiene seg inn på en ganske uheldig måte. For det klart, samfunnet Norge, eller for den saks skyld, staten Norge ikke en bedrift. Det ikke et AS. Og analogier som på en måte prøver å bygge på at vi skal ha en sånn bedriftstenkning inn i offentlig sektor, det går ofte veldig gærent. En veldig fin og ofte den mest lettvinte måten å effektivisere en enkelt bedrift på, eller for den saks skyld en offentlig etat, det jo å erstatte en uproduktiv arbeidstaker med en som veldig produktiv. Da har vi økt produktiviteten i bedriften. Men alle innser at det går ikke an å effektivisere Norge på den måten. For å erstatte uproduktive arbeidstakere med mer produktive arbeidstakere. Hvis vi skal effektivisere Norge, eller for den saks skyld offentlig sektor i Norge, ja, så har vi de ressursene vi har, og de må vi utnytte. Da må vi bruke de, selv om de kanskje ikke 100%. Selv om de kanskje ikke til enhver tid kommer over den terskelen som arbeidslivet, eller relativt krevende arbeidslivet i Norge, stiller krav om. Og da må vi tenke annerledes. Da alternativet ofte til å ha noe produktivitet, kan være null produktivitet. Og for Norge, og for offentlig sektor i Norge, så vil det være en gevinst, selv om målte produktiviteten, målte bedriftsøkonomiske produktiviteten går ned. Og jeg spissformulerer dette, så sier jeg faktisk at det et viktig nasjonalt mål å få produktiviteten i offentlig sektor ned. Nettopp fordi at vi må tenke annerledes rundt hvordan produktivitetsbegrepet vi faktisk bruker her. Andre virkelig store utfordringer vi står overfor, det jo at vi kommer til å ha store problemer med å finansiere offentlig sektor. Perspektivmeldingen, den siste perspektivmeldingen, for de som har da satt seg inn i den, så de vet jo at når man prøver å framskrive utgifter og inntekter for norsk økonomi framover, ja, så vil det vise seg at offentlig sektor underfinansiert. Og ganske mye også, i hvert fall hvis vi prøver å putte inn litt realistiske forutsetninger om at kravene til standard, for eksempel innenfor eldreomsorg og skoler som kommer til å øke fremover, ja, så offentlig sektor ganske underfinansiert. Selv det rike Norge, selv vi med vårt oljefond eller pensjonsfond, har altså problemer når vi ser litt fremover i tid med å finansiere den norske velferdsstaten. Og grunnen til det jo det at veldig mye av det vi mennesker ønsker mer av, det som vi opptatt av, ønsker å få bedre tilbud til, det jo i dag det betales av det offentlige. Det innenfor den offentlige sfæren. Altså vi ønsker, når vi blir rikere, ja, så ønsker vi bedre helsetjenester. Det helt legitimt å ønske det. Vi ønsker bedre barneomsorg, bedre barnehager, større ressursinnsats, bedre utdanning, bedre eldreomsorg, ikke minst. Vi vil ha infrastruktur. Vi ønsker rett og slett bedre tjenester på alle disse områdene. Og det uheldige i en viss forstand er at dette er det offentlige som ansvarer for. Offentlig har begrenset med penger. Og derfor har vi hele tiden et slags gap mellom på en måte, hva vi forventer å få ut av disse tjenestene, og hva vi faktisk får levert. Og hva er løsningen på det? Ja, det jeg i hvert fall vil si, det som ikke er løsningen, det å ha som utgangspunkt at vi skal tilby dårligere standard på disse områdene enn det vi mennesker egentlig ønsker, og som vi kanskje villige til å betale for, bare fordi det altså innenfor den offentlige sektors sfære, og vi ikke ønsker å betale mer skatt. Ikke sant? Det ikke noen god løsning. Altså, en god løsning må jo innebære at de menneskelige ønskene og behovene på en eller annen måte blir realisert. Slik at vi faktisk får bedre, i hvert fall hvis vi egentlig har fundamentalt sett råd til at vi da faktisk får lov å bruke ressursene våre, ikke bare på å kjøpe flere flatskjermer og biler, men faktisk også få realisert vårt ønske og vår betalingsvillighet i forhold til å få bedre helse og bedre omsorg for våre eldre. Så løsningen ikke å begynne å ha som utgangspunkt at vi skal kutte i det som egentlig menneskelige ønsker og behov. Så første ledd i det vi da bør gjøre etter mitt syn da det som jeg nettopp har snakket om, at vi må lage en strategi for å ta alle de menneskelige ressursene i bruk.
også de som da faller i hele eller deler av livet under denne grensen for, hva som er realistisk for å kunne delta i det krevende norske arbeidslivet. Vi bør ta rett og slett de ressursene som vi uansett disponerer og betaler for i bruk. En annen ting vi kan gjøre er å øke skattenivået. Det er selvfølgelig veldig kontroversielt. Eller vi kan redefinere rollene mellom privat og offentlig sektor. Men vi er på en måte noe av dette må vi gjøre. Altså det framskrivningene, perspektivmeldingene viser, det er at business as usual, det går ikke. Og det er noe av poenget også med å gjøre den type framskrivninger. Ikke fordi vi tror at det skal bli virkeligheten, men fordi det gir oss muligheten til å tenke gjennom hva det er vi da faktisk skal gjøre. Og noe av dette må vi altså gjøre. Hvis ikke disse framskrivningene er helt rivruskende gale, og det tror jeg ikke. Og kanskje må det bli en kombinasjon av disse tingene. Kanskje må vi begynne å snakke om at hvis vi skal få faktisk de tjenestene slik vi ønsker dem, ja, så må vi gjøre noe med skattenivå. Nå er jo Arbeiderpartiet har jo markert seg veldig sterkt mot skattereduksjoner. Veldig sterkt mot skattereduksjoner, men er kanskje har liksom vippet kanskje litt mot å bli liksom partier for bevaring av det til enhver tid gjeldende skattenivå. Og jeg tror når vi skal tenke fremover, så kan det også faktisk tenkes at skattenivå må opp hvis vi skal kunne klare å løse disse utfordringene som vi har beskrevet. Og hvis vi ikke vil det, ja, så må vi kanskje være villige til da, å begynne å diskutere rollefordelingen mellom privat og offentlig sektor og erkjenne at en del av de tingene som vi er vant til at offentlig skal finansiere, faktisk må vi la slippe til den private betalingsvilligheten, for folk vil ha bedre eldreomsorg, vil ha bedre helsetjenester, og har ressurser totalt sett i samfunnet for å realisere det. Og da må de politiske løsningene være i stand til faktisk å tilby akkurat det, hvis de skal kunne vinne fram. Takk for oppmerksomheten. VG-journalist Guro Hoftun Gjestad, hun fikk enormt gjennomslag med en sak hun skrev i VG i fjor, der hun lanserte et nyord, nemlig storbarnsforeldre. Hele 106 000 ganger ble den saken delt i sosiale medier, så var tydelig at hun traff en nerve. For vi har jo vært så opptatt av småbarnsforeldre, som er begunstiget med fødselspermisjoner og helsestasjoner og full barnehagedekning og masse oppmerksomhet. Hvem tenker på storbarnsforeldrene, som sitter der med tause, rare tenåringer fulle av opprør? De fortjener også en stemme, mente Guro Hoftun Gjestad, og skrev en bok som het «Storbarnsforeldre», og som faktisk ble nominert til Brageprisen før jul. Og nå kommer Guro hit for å snakke litt om de som er fremtiden vår, de store barna. Vær så god, Guro. Hei. Ungdomstiden er en relativt ny livsfase. Den vokste frem parallelt med vår velstand en gang mellom Elvis og Beatles. Barndom og ungdomstid er en periode for å bygge seg opp. Man kan snakke om bygge opp fettreserver kanskje, bygge sosial krets, og etter hvert bygge fundamentet for sin karriere, formue, eiendom. Og de som vokser opp i et miljø som er stabilt og trygt, har mulighet til å bruke lengre tid på å komme seg ut av barndommen og inn i voksenlivet. Min mor flyttet hjemmefra da hun var 13, og hun startet sitt voksenliv med familie da hun var 20. Min datter er snart 20. Hun bor fortsatt hjemme, og jeg har inntrykk av at mange av hennes venner gjør det samme. Vårt lands rikdom preger våre ungdommer. Min datter har all verdens fargestifter til rådighet og forventninger om å skape noe stort. Men hvilken fargestift skal hun begynne med? Hvor på arket skal hun sette den første streken? Jeg kunne fortalt mer om min datter Maria, men jeg forteller heller om Magnus. Han er en stoltere datanerd enn de fleste. Magnus er alltid alene, men han er aldri ensom. Moren hans, det kunne liksom godt vært jeg som snakket om min datter, men jeg snakker da om moren til Magnus, raser inn på rommet hans og sier sånn, du må komme deg ut av det rommet.
Du må eksistere i verden. Spør du Magnus, så er det nettopp det han gjør. Han eksisterer i verden. Hans beste venn bor i Australia. Han har venner over hele verden. Landegrensen er for han visket bort. Magnus er fargeblind. For ham er Rashid og Neil og Psko like vanlige navn som Jens og Jonas. Det største problemet for Magnus er at vennen er i dagen når Magnus er i natten. De sitter på hver sin kant i verden, i hver sin tidszone, men bare 500 sekund skiller dem i den digitale virkeligheten. De to vennene snakker sammen hver dag, men de har aldri møtt hverandre. Og vi sier jo det, vi blir til i møte med hverandre. Men hva er et møte? Om vi ikke puster i samme luft, har vi da vært sammen? Vi vil kanskje måtte endre synet vårt på hva som er møter i framtiden. Og her har ungdom gått foran og viser vei sånn som de så ofte har gjort. Magnus skaffer seg nyttig kompetanse om det å være et globalt menneske der inne på gutterommet. Å åpne seg for verden er viktig i vår tid. For bare ved å kommunisere og å bli kjent med hverandre, demper vi frykten for de andre, for de som er fremmede. Og ungdom er suverene til å overleve i akkurat det miljøet de befinner seg i, til et hvert tidspunkt. Og vi voksne, vi må ikke stå i veien når barnet skal ut på savannen og finne det som skal bli sin flokk. Det er ungdomstida. Men nå er det en svær digital savanne de skal ut på. Og samtidig, når verden strømmer inn på barnerommet via nettlinja, da er det lett å bli borte i virvaret. Og Magnus innrømmer det. Han har ikke sosial trening. Noen ganger kan mørket som gjør det lettere for han å se skjermene, gjøre han trist for den minste ting. Da begynner han å kritisere seg selv, sånn som også foreldrene hans gjør, for det livet han lever der inne på rommet. Og der inne ser han også de andre. Via Instagram, Snapchat og Facebook ser han de som er på fest, som treffer andre, som er sosiale, ja, som lever annerledes. Og utenforskapet blir så tydelig. I arbeidet med boka «Mitt storbarnsliv» så har jeg det siste året samlet på fortellinger fra foreldre og beretninger fra barna. Og alle sier det samme. De er alt for mye inn på det rommet. Og på Instagram ser de det de går glipp av. Og da er det viktigere enn noen gang at menneskene barna våre møter i den virkelige verden er ekte. At familien er et godt sted å være. Og at skolen blir en arena der de unge blir sett. Ikke bare målt og testet og kartlagt og vurdert. Vi vet det, at mange unge møter ikke opp på skolen. Fraværet i den videregående skolen er høyt. Mange dropper ut. Og jeg har det siste året snakket med alt for mange ungdom som forteller at de i løpet av skoledagen må gjemme seg på do, for de orker ikke å gå ut, og de våger ikke å være sammen med andre. Og den største faren da er ikke at de går glipp av det faglige, for det kan tas opp igjen senere. Det skumle er at når barna ikke dukker opp, da mister vi muligheten til å være der for dem. For vi må aldri slutte å se dem inn i øynene og spørre, hvordan har du det i dag? Skolen må strekke seg etter å bli stedet der de unge føler seg trygge. Selv om de stryker på prøven, selv om de ikke fikser den fremføringen i naturfag, ja, hvis ikke det å feile kan være en del av ungdomstiden, når skal det da være det? Ungdomsforskningen har lært oss en god del om ungdom de siste årene, og vi vet jo at de oppfører seg jo bedre enn jeg gjorde, for eksempel. Vi får vite at de er mer hjemmekjære, og det handler jo ikke da om den bolleboksen med mor, det handler jo om den datamaskinen. Vi vet også fra ungdomsforskningen at de sliter psykisk.
Og de oppdaterte tallene fra Ungdata viser at det ikke først og fremst er de flinke, ambisiøse, pliktoppfyllende ungdommene som sliter. Det er tvert om. Det er barna som ikke er spesielt godt tilpasset i familien, i skolen og på fritidsarenaene, som i størst grad rammes av dårlig psykisk helse. Vi må sørge for at den som ikke er så sterk teoretisk også har en plass i den norske skolen, og i samfunnet, og i fremtiden. Vi må sørge for at vi har folk på skolen som er der med psykiske og fysiske plaster, og psykiske og fysiske prevensjonsmidler. Skolehelsetjenesten skal være et lavterskeltilbud der den unge kan stikke innom helsesøster. Men kartlegginger som er gjennomført flere steder i landet viser at tilstedeværelsen er liten og varierende, og mange steder er helsesøster til stede bare én dag i uken. Dette kan ikke karakteriseres som et tilbud der ungdom bare kan stikke innom. Og jeg skriver om en jente i boken, jeg kaller henne Vilde. Hun var den alle så opp til. Fasaden var perfekt. Sminke, hår, klær, karakterer. Jeg har sett et bilde av henne der hun har en hund på den ene, og en sånn liten søt sånn veskehund på den ene armen, og en designveske på den andre armen, og en høy, mørk kjæreste. Men Vildes fasade krakelerte. Hun ville ha hjelp. Til moren sa hun at hun så gjerne ville ha en helsesøster å gå til når det ble for tungt å være på skolen. Men helsesøster var nesten aldri der. Vilde ble henvist til BUP, forsøkt seg der, litt fram og tilbake. Og en mørk natt det ble for vondt, så dro hun og moren til legevakten, og Vilde fikk tilbud om innleggelse. Men for en jente der fasaden er så viktig, så passet en psykiatrisk behandling så dårlig inn. Så hun nektet, takket nei, sleit videre, og en dag orket hun ikke mer. Og i boken min så er det moren til Vilde som forteller historien, som beskriver den fortvilelsen og den sorgen hun må bære, for Vilde er ikke lenger blant oss. Det er så viktig at ungdom skal få kjenne på følelsen av å mestre. Det å få skryt og anerkjennelse. Vi må vise de unge, både de flinke og de svake, og de som bråker, og de som er stille, at vi er glad for å ha dem med oss, uansett hva de presterer. Jeg snakket med ei nettopp som en voksen dame som har slitt med ADHD, og som sleit på skolen. Nå er hun selv lærer, og hun sa, «Alle er genier, men om du dømmer en fisk ut fra hvor god den er til å klatre opp i et tre, vil han føle seg som en idiot resten av livet. Jeg er redd skolen i dag skaper alt for mange som føler seg som idioter. Tilbake til Magnus, datanerden. Han gikk på en av byens beste skoler. Han tok studiespesialisering. Han vet han er smart. Jeg vet han er smart, han prøvde å forklare meg om terminalmultiplekser. Jeg skjønte ikke et kvekk. Men på denne skolen følte Magnus seg som en idiot. Han klarte ikke å konsentrere seg, han fant ingen motivasjon. Så han ble sittende med disse vennene ute i verden og chatte. Til slutt så møtte han ikke opp på skolen. Da tok foreldrene grep, og han fikk begynne på IT på yrkesfag. Og her ble han en ener. Her kunne han briljere. Og i dag har han fått seg en jobb i en IT-bedrift som etablerte en egen stilling til ham. Han drømmer om å jobbe i cyberforsvaret. Det tror jeg vi skal kunne trenge. Det var Magnus og hans kompetanse denne bedriften ville ha. Selvtilliten hans har økt. Han har begynt å treffe venner i det virkelige liv. Han spiller ikke bare på dataspill, han spiller en sånn softgun. Og det at Magnus har fått seg jobb, det skiller ham fra mange norske ungdommer som avslutter studier og melder seg som jobbsøkere med en blank CV. En økende andel melder seg på arbeidslivet i 20-årene uten noen gang å ha hatt en sommerjobb eller en deltidsjobb. På Kiwi på Byporten så søkte de sommer etter en deltidsansatt. Det var 577 søkere til den ene stillingen. Så det er vanskelig for norsk ungdom å få seg jobb. Og vi kan skylde på svensker sikkert, vi kan skylde på idretten. Forrige taler kunne helt sikkert ha gitt bedre svar enn meg.
Vi kan skylde på lange ferier med mamma og pappa, for det jo veldig hyggelig å ha dem med, og de vil jo være med. Det gjorde vil jo ikke jeg, men disse ungdommene her vil være med mor og far på 3 ukers ferie til Asia, og da blir det ofte ikke tid til å jobbe. Og en jordbærbonde jeg snakket med i sommer har 200 polske arbeidere i åkeren, og de siste 15 årene har han ikke hatt norsk ungdom i arbeidet helt tatt. Hvorfor, spurte jeg. Nei, de norske ungdommene kom en dag, og neste dag kom de ikke. For da var det noe annet de syntes var morsommere, sa bonden. Men jordbæra var rød, og den måtte plukkes. Det var hans forklaring. Kanskje er ikke dagens unge utstyrt med det ekstra giret det kan være i å ha en sunn, iboende frykt for at ting ikke ordner seg. Kanskje er unges manglende jobberfaring en uheldig effekt av våre gode økonomiske tider. Men når vi som foreldre og som samfunn unner de unge fri eller godtar at de ikke får seg jobberfaring, da tar vi ikke bare fra dem gleden ved å tjene egne penger, eller lærdommene ligger i hva en tusenlapp egentlig er. Da tar vi også fra dem følelsen av å mestre, og den gode følelsen av å få bidra og være til nytte. Det en dannelsesreise å vaske dassen på campingen, sånn som jeg gjorde. Vi må legge til rette for at flere ungdommer får seg jobb. Vi må oppmuntre til at flere vil. For slik hjelper vi dem med det store blanke arket. Slik blir det lettere å ta opp en fargestift og sette de første strekene. Det en ting vi ikke må gjøre. Vi må ikke riste på hodet av dem. Vi må ikke si at de håpløse. Vi må ikke gå i den klassiske voksenfella og si at vi ikke forstår. For bare ved å forstå dem kan vi støtte dem og hjelpe dem. Og ved å forstå dem kan vi lære av dem. Og kanskje har det vel aldri vært viktigere for voksne å lære av ungdom som det nå. Helt avslutningsvis så kan jeg fortelle hva som skjedde da. Jeg spurte Magnus, som den voksne jeg om han ikke blir aggressiv av skytespill. Nei, nei, det jo ikke sånn, sa han. Ble du aggressiv av rock, for eksempel? Det trodde de jo før. Og før jeg rakk å svare, så sa han, før rocken var det gjerne hørespill på radio de voksne var redde for. Takk for meg. Tusen takk til alle innlederne for flotte og interessante innlegg. Nå det sjefen selv som skal oppsummere, for vi skal avslutte dagen med en liten panelsamtale. Det altså leder for Arbeiderpartiet, Jonas Gahr Støre, og han skal plukke opp tråden som Guro Hofte Niestad la ut her, og snakke om fremtiden. Titlen for det lille foredraget «Våre barn». Vær så god. Ja, tusen takk. Nå sist takk til Guro. Jeg var bare lurt på om du har vært hjemme hos meg, men synes det var spennende at du bare kunne fortsette egentlig. Og vi har jo da på en måte valgt samme titel, da, uten å samkjøre helt det. Jeg valgte da titelen «Våre barn», og jeg skal egentlig ikke, Tuva, oppsummere, fordi at dette jo starten på noe som skal begynne. Men jeg valgte titelen «Våre barn» basert på den boka som Robert Putnam skrev, «Our Kids». Og som han holdt foredrag om i Aulan under Agendas regi før jul. Det en spennende bok. Og den har en undertitel, The American Dream in Crisis. Og det setter jo da litt utgangspunkt i hva vi har om visjoner for barna våre, snakker om også visjoner for samfunnet. Så det en personlig grunn til, og det noe som preger mitt liv, nemlig at jeg i november i fjor ble bestefar. Så jeg har fått barnebarn. Og det en sterk opplevelse. Jeg tror at jeg tenker oftere på han enn han kan forestille seg i sin 8. uke på jorda. At jeg går rundt med han i hodet. Men da jeg ble far til faren hans for 26 år siden, så husker jeg at jeg tenkte på det gamle utsagnet om at vi ikke arver verden av våre foreldre, men vi låner den av våre barn. Og vi kunne jo si at det gjelder også våre barnebarn. Og det blir på mange måter meningsfullt når vi skal tenke på program for et parti. Og så jo også vi som nå skal inn i det arbeidet, vi jo også barn av noen. Og den historien jeg synes aller mest spennende på det, Hadias historie, som forteller hvordan hun barn av noen, og hvordan disse utsiktene endrer seg. Vi må ha det perspektivet med.
Min Magnus, for øvrig, han heter nemlig det, som studerte et fag en gang, han sa til meg, pappa, det kommer til å gå et skille mellom de som født før og etter 2000. Han født i 89, og hadde mange år uten noen digitale tilbud, mens lillebroren hans født i 1999, og har hatt hele den. Og jeg kan bekrefte det Magnus sa, nemlig det vesensforskjell i hvordan de faktisk har vokst opp, og hvordan hodene deres virker, for å si det så på, det, på den måten. Før jeg kommer til det, så skal jeg, nå har Cecilie Hellestveit vært inne på det, men bare litt om rammene rundt, og det kommer litt i debatten etterpå, tenker jeg, om den verden vi møter. Og det hører med når vi skal på en måte jobbe med program. Vi kan ikke skrive program for verden, så selv Arbeiderpartiet kan ikke ha så store ambisjoner. Men hva som skjer der får selvfølgelig stor betydning for politikken vår og programmet vårt. Og jeg vil si det sånn, som før, og jeg tror mer enn før, så vil vi merke hjemme hos oss hva som skjer i verden rundt. Da jeg var utenriksminister så sa jeg det slik at Norge en økonomisk og politisk overskuddsnasjon i en verden av alt for mye underskudd. Og med det mente jeg jo at det forpliktet oss på et vis. Og jeg tror det også vil stå seg i neste programperioden. Veldig mye av det som har vært stabilitet rundt oss i spill. Vår sikkerhet avhenger av vårt forsvar og vårt NATO-medlemskap, men det avhenger også av en orden som utenfor, og en verden som ser ut på en måte, og drivkrefter som der, dette i bevegelser, og det urolige fremtidsutsikter. Den arabiske våren, motbakke, borgerkrig, Syria og Libya, nytt militærstyre i Egypt, og store spenninger mellom folkegrupper, religiøse retninger og stater. Og går vi inn i Asia, så ser vi Afghanistan og Pakistan, en konsekvens av alt det som av uro og ustabilitet, økt migrasjon. Og går vi gjennom de områdene folk migrerer fra, så vil jeg si at det går i gal retning i 9 av 10 av de områdene. Og derfor mener jeg at et premiss i dette arbeidet at vi egentlig lever i folkevandringens tidsalder på ny. Og hvordan utfordrer det oss? Cecilie var inne på noe spørsmål rundt asyl. Vi var inne på de fantastisk spennende tallene fra Statistisk sentralbyrå. Det noe av det mest nyttige man kan gjøre å gå inn i det. Det kommer til å møte oss på en veldig viktig måte. Også tett på oss i Europa så tror jeg vi skal ta inn over oss nye situasjoner, et brudd i utviklingen, militærmakt, Ukraina, Krim, annektering, Russland med autoritært styresett, og det store Tyrkia lenger sør, broen mellom øst og vest, hvor vi også ser tendenser til det samme. Og så skal vi leve i årene som kommer med et EU som langt mindre stabilt, preget av også motstridende krefter, mer fragmentert, og en voksende ulikhet mellom stater og grupper i synet på veien videre. Svekket evne til å opptre samlet, som i arbeidet med finanskrisen, opprette en ytre felles grensekontroll, som også vi avhengig av, og det gir grunn til uro. Poenget mitt her å si følgende. Jeg tror vi kommer til å se i den perioden vi går inn i, at det pekes mot den enkelte stats ansvar for å ordne opp hos seg. Sterkere. Vi så det under finanskrisen til syvende og sist. I dette globale finansmarkedet så havnet regningen i hvert land, og den havnet hos folk. Måtte betale for den krisen. Og det kan jo forklares. Vi valgt for å ivareta sikkerheten og interessen til velgerne våre. Det nasjonalstaten som aktøren der ute. Og vi må ta det ansvaret, sikkerhet her og trygghet her. Men jeg vil understreke veldig sterkt da, fra mitt perspektiv, at vi må ikke gå derfra til å si at behovet for løsninger mellom land blitt mindre. For det jo tvert imot at det viktigste, at det blir viktigere i møte med sterke krefter som ikke kjenner disse landegrensene, teknologi, klima, miljø, migrasjon og så videre. Og jeg kjenner på en uro at vi i årene som kommer til å se mer hver for seg, seg selv nok, i land og mellom land. Konflikter mellom land. Og et sikkert, det vi ikke tjent med. Til nå har vi jo snakket om at konfliktbildet, og NUPI-sjefen her, var ikke så mye konflikter mellom land, men internt i land. Men det vi ser nå, når samarbeidet mellom land går ned, så tror jeg vi kan få konflikter mellom land. Og migrasjonen et eksempel på det. Bryter yttergrensen i Europa sammen, og folk på flukt mellom land, og landene stenger mot hverandre, for i første omgang å løse et problem, så får vi i neste omgang et mye større problem. Det tror jeg blir et stort og viktig og krevende tema for oss. Så skal jeg da ikke forskuttere programarbeidet, men jeg skal
trekke opp det jeg mener tre-fire spor I det arbeidet vi går inn I, og som jeg litt basert på ideer og ting jeg mener opptatt av, jeg kaller det sosialdemokratiske spor på vei mot dette programmet. På den årskonferansen til NHO I forrige uke, så hørte vi innledere som sa, og de var kanskje ikke historikere da de sa det, men de sa det like fullt, at våre barn vil oppleve like mange teknologiske gjennombrudd I uka som våre besteforeldre opplevde I løpet av et helt liv. Vi kan smake på det, det ikke lett å måle om det presist, men det sier noe om perspektivet. Og teknologien en stor drivkraft. Og vi har hørt andre her I dag, klima, internasjonale maktforhold, som I endring. Ofte blir dette beskrevet som megatrender, som vi skal møte. Men grunnen til at vi I politikk, vi som med I Arbeiderpartiet og mange som her, jo det at vi har ikke tenkt å la livene våre være viljeløse blad I vinden fra megatrendene. Vi har faktisk tro på at vi kan forme fremtiden og rette opp det som galt. Det tre store, tunge eksempler på det jeg kan nevne. Det ene selvfølgelig arbeiderbevegelsen som tok styring mot både teknologi og maktforhold, skaffet verdighet. Trygge Brattelis liv jo en fortelling om det, en samfunnskraft som virket over tid. De sto jo virkelig mot megatrender. Per Fugli, en samtale vi hadde forrige uke, kalte velferdsstaten for et krigsbytte. Det et veldig dramatisk ord, men det betyr jo at noe stod på spill, det ble kjempet fram. Eller mer I nærmere tid, kvinnebevegelsen mobiliserte kvinner og stadig flere menn til reformer for likestilling og likeverd og frihet, og klarte å endre samfunnskurs. Det var også mot en megatrend. Og nå helt sist, Jan Gunnar forteller om Paris, klimautfordringen. Vi på etterskudd, men jammen det en mobilisering fra Miljøverndepartementet her ble opprettet, til at faktisk folk setter seg I vigør for å gjøre noe med fremtiden. Av de fire sporene så vil jeg si at det første for meg, det at vi må hegne om I den måten vi tegner program, mulighetene til å stå sammen, flokkens betydning for å låne Per Fuglis gode ord. Det den første og viktigste forutsetningen for å mestre, etter min mening, møte med den fremtiden som ligger foran oss. Flokken, det som heter vi, som den lille, familien, videre til lokalmiljø, arbeidsplass, by og grenn og land, region og I og for seg verden. Og det å gi mening til et vi, tror jeg fortsatt helt avgjørende for at vi faktisk skal kalle oss et fellesskap. Og da må vi unngå, vi må strekke oss etter å unngå så sterke interessekonflikter at det bare finnes vinnere og tapere, og at opplevelsen av vi smuldrer opp I noe som blir vær for oss. I denne boka, Our Kids, våre barn, så skriver Robert Putnam om hjemstedet sitt, Clinton, den het Port Clinton I Ohio, hvor han reiste tilbake, og poenget hans med den titlen at I hans oppvekst, når vi snakket om our kids, eller unga våre, som Kristin Halvorsen sa, så var det ikke bare våre egne biologiske barn, men det var ungene som var rundt oss I lokalmiljø. Vi må passe på unga våre, da det ikke bare Per og Paul og Kari som jeg har, men det faktisk noe mer. Og det han fant da han reiste tilbake til Port Clinton, det var at det var gått tapt. Når folk snakket om unga våre, så var det bare mine egne. Og nå var Port Clinton en by delt I to. Han fortalte de som hørte han I Auland om hvordan han da spilte 5 år I skolemusikken. Og det var et håpløst musikalsk prosjekt. Men han fikk gjøre det, og han ble en del av noe større. Nå skal vi ikke ha nostalgien at det tilbake til tuban som gir fellesskapet, apropos Magnus på det gutterommet. Men det noe med dette igjen. Hvem unga våre? Derfor så mener jeg at vi skal ha som ett av hovedsporene våre I dette programarbeidet å sikre barn en god barndom. Det et gammeldags ord, men jeg tror det står seg veldig. En god barndom varer hele livet. Det gjør også en dårlig barndom, dessverre. Derfor så blir det viktig for sosialdemokratisk politikk å bidra nettopp til en god barndom, utvikle en familiepolitikk som kan bidra til å gi foreldrene pusterom og stabilitet til barnas oppvekst og sørge for at barna blir møtt og stille forventninger til. Og jeg mener familien primærflokken, den kan tynge når den ikke fungerer, og de voksne ikke opptrer voksent, og da barna sårbare og forsvarsløse, og vi minnes jo om det I nyhetsbildet på en smertelig måte. Så dette må de kunne forvente av oss, unga våre, at vi som vokser opp med så mye av barnas fremtid I vår makt, tar ansvar. At vi gjenreiser folkehelsepolitikken, og sørger for at det en skolehelsetjeneste som kan se og være til stede. At de investerer sammen I kosthold og kvalitet I tilgang på helsestasjoner, og så videre.
Og skal vi hegne om familien, den minste flokken, så må vi arbeide for et samfunn og en solidaritet som strekker seg mellom og iblant familier, slik at opplevelsen av medansvar strekker seg videre enn det livsviktige ansvaret for barna vi selv har under eget tak. Vi må også ha større arenaer og større fellesskap. Det er det første. For det andre, en inspirasjon, muligheter i mangfold på trygg grunn. Vi kommer til å bli veldig mangfoldige i dette landet. Statistikken fra SSB viser det. Et mer mangfoldig samfunn. Flere, flere i by, flere eldre, og vi kommer til å bli mer mangfoldige. Og da er selvfølgelig spørsmålet om hva binder oss sammen. Frihet, likhet og brorskap, vi skal se det enkelte menneske, det enkelte individ, men summen av oss blir vi. Og i et programarbeid så må vi forholde oss åpent og ærlig til mangfoldet, og så slå fast at noe skal være felles. Cecilie pekte på at det kommer til å komme motstridende krefter her, som følge av deler av innvandringen, som vi utfordrer det som er felles. Derfor blir det viktigere, tror jeg, for oss å slå fast at er du i Norge, er det en bunnplanke som alle må ta. Det er en pakke. Dette jobbet vi med i integreringsutvalget, som ledde fram til landsmøtet i 2011. Innledningen til den plattformen er kanskje vel så viktig som de 99 punktene som fulgte. Her, etter mye arbeid, så slår vi fast, det kan høres opplagt ut, men det er viktig. Bor du i Norge, er med på reisen i Norge, så gjelder følgende. Vi har demokrati, rettsstat, universelle menneskerettigheter, likeverd og likestilling. Du kan ikke si at jeg velger bort noe av det. Jeg har en religion som sier at jeg vil ha en annen domstol. Eller at jeg har en kultur som sier at du kan gjøre ting med menneskekroppen som er brudd på norsk lov. Den pakka er felles. Vi må hegne om den. Og så, utover den, kan du ha mangfold. Tro på den guden du vil. Spise den maten du vil. Leve ditt liv. De samme ordene er nå skrevet inn i forordet til forliket i Stortinget før jul om integrering. Ord for ord. Og det er av betydning. Og vi skal minne både statsråd og regjering om at dette er inspirasjonen for integrering i forhold til de som nå er kommet til Norge. Det er et fundament, og det er en sikkerhet. For det tredje, så tror jeg at møte med teknologiene, samfunn i endring, mer mangfoldig befolkning, så blir grunnlaget for å lære gjennom hele livet en hovedsak for oss i dette programmet. Noe av det mest synlige. Vi skal ha videreutdanning av lærere. Det er fint, det fortjener de, og det er viktig for dem. Men jeg tror at nå blir vi virkelig stilt på å prøve med dette med livslang læring. Hvordan du kan lære å lære, og lære på nytt gjennom livet. Krafttak for å løfte og fornye yrkesfagene. Vi har lagt inn 30 forslag i Stortinget, eller mer enn det, for å løfte status og kvalitet. Men ikke minst, og du var litt inne på det, for å synliggjøre hva vi skal trenge for å bygge de nye husene, transportsystemene, trekke de nye fibrene, så skal du faktisk kunne gjøre et arbeid. Og ungdom må motiveres for å se det. Vi trenger flere mastere, men vi trenger også flere mestere. Og ikke minst så tror jeg dette her er for å få de som, altså 40% av unge ledige ikke fullført videregående skole. Vi må ha spor inn i opplæring. Og LO og NHO har lagt fram forslag om hvordan det kan gjøres med de som nå er flyktninger, og som skal få bosetting og opphold. Vi må gjøre noe med utdanningsinstitusjonen om arbeidslivet. Og for det fjerde, mitt fjerde spor, det er meningen med å skape og dele. Slå den fast. I samtalen med høyresiden så er det alltid sånn at ja, vi må først skape noe før vi deler. Alle skjønner det. Unga våre skjønner det veldig godt. Men trikket i et samfunn er jo at det virker andre veien. Måten vi deler på har betydning for hvordan vi skaper. Kortversjonen er den. Og jeg, altså det var slik, tidlig på 90-tallet så sa finanseliten i Davos at nordiske velferdsstatene de er dømt til å mislykkes fordi forskjellene er for små. Staten er for stor, skatten er for høye, fagbevegelsen er for sterk, eliten er for få. Mindre enn 20 år etter arrangerte den samme møte i Davos, temamøte på de nordiske velferdsstatene, som viste seg å ha lavest ledighet, høy sysselsetting, sunne statsfinanser og mest positiv syn på ny teknologi. Fordi det var noen kjennetegner det var verdt å hegne om. De kunne både skape og dele. Så mitt poeng er at vi må ta vare på dette, og det handler om noen hovedsaker, jeg kan nevne noen av dem. Det ene er at vi står imot trykket som trekker mot større ledighet. Unnskyld, større ulikhet. Og nå hørte jeg statsministeren i går sa at det er veldig alvorlig hvis lederlønningene øker. Det har de gjort i USA, og se hvordan det har gått her, sånn må det ikke gå her. Helt enig.
Men det kostnadsfritt for en statsminister å si det. Hun forhandler ikke lederlønninger. Men hvis hun vil gjøre noe med økte forskjeller, så bør hun se på skattepolitikken, fordelingspolitikken, utdanningspolitikken, og det vi gjør på en lang rekke områder. Der har politikken virkemidler, og der må vi sette inn arbeidet. Og det som har skjedd i USA er ikke skjedd bare for at lederlønningene har økt. Thomas Piketty viste jo her at de med penger setter dagsorden, og de har satt den på en måte som har systematisk ført til de ulike forskjellene. USA er ikke alene, det kan komme andre steder. Det andre vi må gjøre under å skape og dele er å sørge for at vi får fortsatt et anstendig arbeidsliv med spilleregler og virksomme tiltak mot sosial dumping og kriminalitet. For å gjøre alt det Knut peker på, og mye av det interessant, men vi skal vurdere det i programmet vårt, må vi i alle fall sørge for at vi ikke får lavt lønnskonkurranse og dumper ned. Det er ille for menneskene, og det er veldig dårlig for produktiviteten i samfunnet vårt. Det må vi jobbe med. Og så må vi, innen skape og dele, bevare viljen og gnisten og gløden og forventningen om å skape nytt, prøve nytt, trygghet til å fortsette reformveien, fornye, prøve i organisering, arbeid, arbeidstid, arbeidsreformer. Det er jo denne evnen til å gå nye veier, prøve nye ting, som har gjort dette velferdssamfunnet vårt så spennende. Mange av forslagene til Jan Gunnar er spennende å ta videre. Mye av det Knut foreslår skal vi gå inn og vurdere, se på det og være veldig åpne. Og for det fjerde, så må vi altså holde fast ved betydningen av arbeid. Og det kommer til å endre seg utrolig. Hva arbeid er, når arbeid er. Men dette som, igjen Per, for å sitere deg, vi har hatt podcast sammen, handler om handlingsrom i eget liv. Ha mening. Følger jo gjennom det vi til nå har valgt å kalle arbeid. Men det kommer til å se veldig ulikt ut og ha veldig mange forskjellige former. Folk frykter jo nå for vekst uten jobb, jobless growth. Noen land har det. Men vi er ikke dømt, og jeg helt enig med det Knut Rød sier. Vår visjon må jo være at de ledige hendene møter de uløste oppgavene. Og vi som kan både borre på 3000 meter, og menneskene kan reise til månen, så kan vi også gjøre noe med dette. Det finnes uforløste ressurser i å få mennesker i arbeid og aktivitet. Og så til sist, bare en appell til oss som skal jobbe med programmet, så må vi følge opp det vi nå synger, jeg holder på å si alt for ofte, nemlig til ungdommen. Vi synger den ved triste anledninger. Men det er jo det fantastiske overordnede budskapet om å gå inn i vår tid. Og det må vi kunne gjøre også hele veien. Vi kan ikke programfeste hva vår tid vil handle om framover, men vi må ha mot ved å stå ved verdier og mot til å forandre det som må forandres. Det vil handle om at vi holder orden i generasjonsregnskapet. Jeg mener det er en dyd fra Trygve Bratteli å holde orden i økonomien. Det er ikke kjedelig. Det er forferdelig kjedelig å ikke gjøre det for de menneskene som blir rammet. Vi skal finansiere sikkerhetsnett, utvikle velferdsstaten, men også legge grunnlaget for en velfungerende økonomi her og nå. Det handler om at vi greier og virkelig mener alvor i å skape lavutslippssamfunn i alle sektorer. Kloden avhenger av det. Økonomien, velferden, jobbene, og så videre. Og da må vi våge å gå nye veier. Jan Gunnar peker noen her som det er spennende å ta videre. Jeg mener jo selv at tidligere så har vidsynte politikere sett mulighetene i norske naturressurser, kunnskap og investeringer. Og det Jan Gunnar trekker opp om havrommet, mener jeg er det virkelig nye store kapitlet når det gjelder nordområdene, som kombinerer veldig mange av våre fortrinn, og hvor vi må være ledende og førende. Og så vil jeg jo da til slutt bare komme med en påminnelse, og det er at jeg tror i en situasjon med nordisk, med europeiske utfordringer, kanskje britene forlater EU, et krise EU, så er det ett veldig viktig kvalitetstilhørighet vi har fortsatt, og det er Norden. Det er Norden. Det at det i dag er slik at nordiske land innfører identitetskontroller på grensen seg imellom, er av historisk betydning uhyre dramatisk, egentlig. Vi fikk passfrihet midt på 50-tallet. Det tok 40 år før Europa fikk det, og nå er alle de fine veiene over grensen sørover i Norden snevret inn til en, fordi at det er identitetskontroll. Forhåpentligvis vil ikke det vare lenge. Men at Norden er en ressurs som kan få fornyet verdi, det tror jeg faktisk er slik. Og så vil jeg bare si helt til slutt, for vi kan ikke ha et programarbeid uten denne viktige kvaliteten i Norge, nemlig den sosiale kapitalen, tilliten. Vi skal forvalte finanskapital, realkapital, humankapital, men den viktigste vi har er kanskje sosialkapitalen og tilliten mellom folk. Nå skal Per og andre avslutte litt for oss. Men hvis jeg får oppsummere noe, Per, fra det du sa i den podcasten vi hadde sammen, for å drive reklame for den,
så har du tidligere sagt at mennesker ikke bør være et ett-tall, de bør bry seg om flokken sin. Og så sier du som en klok mann at du sa det feil egentlig, for det du skulle sagt, det var vær et ett-tall. Vær deg. Og bry deg om flokken. Og jeg liker godt ordet og ikke men. Det ikke en motsetning. Du må også klare begge deler. Og derfor så må vårt programarbeid også være preget og inspirert av hvordan bidrar måten vi kan påvirke samfunnet der politikken kommer inn til samfunnstillit, som den viktigste ressursen vi har for å møte både forandringer og muligheter. Men tusen takk for alle innspillene. Veldig spennende formiddag, og jeg ser frem til fortsettelsen i dette arbeidet. Takk for oppmerksomheten. Ja, da skal vi avslutte dagen med en panelsamtale her, og da kommer det noen bord opp. Det kommer vel enda et bord, det skal være tre stykker. Samtalen har samme overskrift som resten av dagen har hatt, og det hva det neste kapitlet i fortellingen om Norge? Og for å snakke om dette har vi samlet tre dyktige fagpersoner og samfunnsdebattanter, og de skal gi noen utfordringer og perspektiver til politikerne. Så ta imot Silvia Seres, Per Fugli og Ulf Sveidrup. Hei. Her har det gått så i ett at vi knapt nok har fått hilst på hverandre, men vi har snakket med hverandre før samtalen. Jeg skal introdusere kort. Silvia Seres kommer fra næringslivet, har hatt lederposisjoner i teknologiselskaper som Fast og Microsoft. Hun har doktorgrad i matematikk fra Universitetet i Oxford og har vært med på å bygge opp et kvinneuniversitet i Saudi-Arabia. Hun tilbrakte de første 17 årene av livet sitt i Jugoslavia og jobber i dag som styremedlem i diverse selskaper og sitter i teknologirådet. Så det Per Fugli, som professor i sosialmedisin. Jeg husker i gamle dager ble han mest omtalt fordi han gikk med sløyfe. Det skal liksom ikke mer til i Norge for å skille seg ut enn det. Men i de senere år har han blitt en slags klokemann for hele Norge, til de grader at Universitetsforlaget før jul ga ut en bok utelukkende av Per Fugli sitater. Og til slutt har vi fått en sporty mann som hoppet inn i panelet i går faktisk på en søndag, for her skulle egentlig Henrik Thune vært, og han måtte avlyse. Men inn har vi fått Ulf Sveidrup, som statsviter og leder i NUPI. Så ta imot dem. Ja, vi skal snakke om det neste kapitlet i Norges historie. Da skal dere få lov til å si veldig kort, stikkordsmessig, hva dere tror kommer til å prege de kommende årene. Jeg har liksom sagt til dem på forhånd at de skal si det her, så nå skal de si noen få ord. Silvia. Ja, damen i første. Jeg tenker... Jeg tenkte bare stikkordene. Stikkordene, ja. Bare ja. Ok, da tenker jeg teknologi, talenter og tilpassningsdyktighet. Ja. Ja, til to, kanskje tre. Det ene er politikk som oppdragelse. Og det andre er å få enda bedre til den legeringen Jonas Gahr Støre var inne på, altså mellom jeg og vi, mellom ett-tallet og flokken. Jeg tenker dette seminaret handler om et kapittel i Norges historie. Jeg tror det viktig å tenke om Norges historie som bare delkapittel av europeisk historie. Så jeg tenker, og det, hva er vi ser i Europa i dag? Vi ser polarisering og ganske vanskelige vilkår for sosialdemokratiske parti i Europa. Så det jeg tenkte jeg skulle si litt mer om. Ja, og jeg har tenkt at vi skal sveipe innom tre tema, at vi skal rekke det i løpet av, vi har 20 minutter. Vi skal snakke om arbeidsliv, og vi skal snakke om verdier, og vi skal snakke om innvandring. Så vi begynner med arbeidsliv, for jeg tenkte på et av stikkordene dine, eller egentlig to av stikkordene dine har med arbeidsliv å gjøre. Både talent og teknologi. Og jeg tenkte å begynne med talent. Hva legger du i talent som betydning for Norge fremover? Jeg tenker at her i Norge så det liksom, vi så utrolig opptatt av likhet. Og det en av de store verdiene vi har. Og det en av de grunnene til at jeg aktivt har valgt å bo her. Samtidig så tror jeg at det en veldig reell polarisering i arbeidslivet. Det veldig sterk internasjonal konkurranse. Og der trenger vi på en måte i alle industriene vi har stjerner
som hjelper oss å videreutvikle og virkelig klarer å gjøre realitet til disse her ambisjonene om å være best i verden. Og så mener jeg at bredde går ikke på bekostning av dybde, hverken i sport eller i for eksempel industri. De spiller på hverandre, så bredde er på en måte der vi rekrutterer, og dybde er der vi inspirerer. Og så bygger vi noe veldig sterkt ut av det. Jeg tenker, Per, du snakket i forkant også litt om dette med godt nok samfunnet. At man ikke skulle alltid strebe mot å være stjerner. Hva tenker du om fremtidens arbeidsliv? Vil det være plass til alle i fremtidens arbeidsliv? Ja, det Tuva, politikk er å ville. Det bestemmer vi. Det bestemmer Arbeiderpartiet fremover om det skal være plass til alle. Og da tror jeg, som flere av dere var inne på i formiddag, altså jeg tror en essensiell oppgave for dette partiet som på en måte har hatt arbeid som sitt grunnstoff, det er å forandre arbeid fra produksjonsfaktor til folkehelsefaktor. Nettopp fordi at, altså, se på, altså, hva er det et menneske trenger på jorda? Det er verdighet, det er tilhørighet, det er mening, ganske særlig disse tre. Og arbeidet er kilde til disse tre. Hvis du er utenfor arbeidet, så er du i risiko for å bli påført mangelsykdommer på verdighet, på tilhørighet, deltaking og mening. Så dette med å lage et nytt arbeidsbegrep og operasjonalisere det, det tror jeg vil være en fornemme oppgave. Det, vi kan vel alle være enige om at arbeid er viktig, men vil det være nok arbeidsplasser? Jeg tenker på du som er så opptatt av teknologi. Ja, altså jeg tror bare to setninger om det. Jeg tror det er mye hype rundt teknologisk revolusjon, men det er annerledes denne gangen, for det er en eksponensiell vekst innebygget i den som ikke vi har sett før. Og det skjer noe med kunstig intelligens og så videre. Og jeg tror at i stedet for, jeg er helt enig med deg, Per, at alle bør med når det gjelder arbeid. Men i stedet for å prøve å telle dem på kreative måter, så synes jeg vi skal sørge for at de faktisk er med, og det gir dem på en måte motivasjon og prosesser som gjør at de kan oppdateres, at de kan ønske å lære seg de tingene de må kunne for å kunne aktive og attraktive i det nye arbeidslivet. Det tror jeg er en veldig viktig del av politikken. Det skal være lov å være voksen og lovende, for eksempel, i denne tiden hvor det er nyhetstyranni, og vi skal bare ansette 25-åringer à la Magnus, ikke sant? Ja, men vi hørte Støre si at det kom til å skje flere teknologiske endringer i uka enn det skjedde et helt liv tidligere. Hvis vi skal ta det på alvor og det vil ha å si for politikken vår, hvilke føringer bør politikerne legge for å legge til rette for denne utviklingen, for å komme på offensiven, tenker du? Nei, ok. Nei, men jeg tror ikke vi skal prøve å regulere oss vekk fra disse endringene, for det tror jeg ikke vi klarer det til internasjonale, sterke naturkrefter. Men jeg tror vi skal heller ikke tro at vi finner svarene med en gang, for jeg tror den der retorikken som føres der ute nå med at vi står igjen på perrongen og vi sover i timen og sånt, det er bare tull. Vi er kjempeinnovative, og det er mange tog som går, og de går hele tiden. Men jeg tror vi skal tilrettelegge for at vi har en ganske proaktiv og dynamisk politikk rundt dette her. Flere har nevnt at vi skal eksperimentere, lære, ha ekstremt rask korreksjonsevne, og så finne noe som passer særlig godt for vår norske modell, og slutte å dilte etter Silicon Valley, eller de andre vi liker, og liksom valgfarte til å prøve å inspirere seg av det. Vi skal lære dem, men ikke kopiere dem, synes jeg. Ulf Sveidrup, tror du at det er noen plass til Arbeiderpartiet i fremtidens arbeidsliv? Klart det. Men det som er en viktig faktor for fremtidens arbeidsliv må jo være at det er globalisert økonomi med global arbeidsdeling som er veldig kompleks. Og derfor så er det poenget med at det som foregår internasjonalt, det berører oss nasjonalt og ned i minste fjordarm. Men det som jeg tenker, hvis jeg var i Arbeiderpartiet i dag, så ville jeg vært litt bekymret. Hvis du ser rundt omkring i Europa, så er jeg i Nederland, lider sosialdemokraterne, i Storbritannia, Skottland er de borte, Polen for noen uker siden er de borte, Tyskland er de svak, Spania er svak, Hellas borte. Altså, dette er stor, også i nordiske land er de svekka. Vi ser to store trender i Europa og europeisk politikk. Det ene er at fløypartiene styrkes, og det andre er at vi får fremvekst av andre typer bevegelser som ikke er en del av ordinære partistrukturer. Det er mange grunner til dette skjer, men for dette rammer sosialdemokratiske partier i Europa særlig fordi at de har hatt en annen, de har hatt en sterkere forankring rundt disse fellesskapene.
Og disse fellesskapene fragmentert. Og derfor tenker jeg vet ikke helt hva som koblingen til arbeid I dette, men jeg tror at fravær av arbeid skaper I hvert fall denne polariseringen. Ja, jeg tenker, Per, du, Jonas refererte til denne podcasten dere har snakket om, og når du snakker, så snakker du veldig som en sann sosialdemokrat, og du snakker om en sammen med fellesskap og finne plassen der. Men ikke det egentlig verdier alle deler? Det spesifikt for Arbeiderpartiet? Ja, altså det jo, jeg mener det jo arbeider, eller kall det arbeiderbevegelsen da, og fagbevegelsen, som I all hovedsak har vært drivkraften, bindemidlet, som har skapt den norske flokken, tenker jeg. Altså hvor du... Men ikke FRP også enig I det I dag? Nei, ikke I praktisk politikk I himmels navn. Altså arbeiderbevegelsen og fagbevegelsen gjennom 100 år, Tuva. Skatt for skatt, valg for valg, lov for lov. Veldig ofte mot motstanden. Derfor krigsbytte. Så har de altså skapt et samfunn, velferdssamfunn, hvor det styrende prinsipp har vært skape og dele I flokken. Og det altså, det, jeg mener, det mulig at dette liksom et sånt, det tapte paradis. Men I alle fall I løpet av de 100 årene vi har bygd velferdsstat I Norge, så det arbeiderbevegelsen og fagbevegelsen som har stått bak dette. Og jeg tror at en av... Fordi, igjen, Støre har rett, og sangen har rett. Vi må gå inn I vår tid. Og jeg tror en av oppskriftene på fortsatt satsing på den norske flokken, det at vi må bevege oss noe bort fra hovedlys på flokk og kollektiv og overbevise, overtale, vise at også enkeltmennesker som ønsker seg selvrealisering, som streber mot stjernen I Maslows pyramide, også enkeltmennesker som et jeg tjener på å være en byggesten I det gode samfunnet. Altså få fram dette at flokken og enkeltmennesker ikke motpoler. Det vinn-vinn å investere I flokken. Ja. Men likevel så det slik at Sosialdemokratiske partier går tilbake I Europa, også under en finanskrise, hvor man egentlig skulle tro det motsatte. Hva tror du årsaken til det, Sverdrup? Fordi at strukturen slik I Europa at politiske partier bundet av europeiske samarbeidsordninger. De har ikke friheten, så vi har bygd et system som på ene siden at Europa samlet sett for svagt til å fatte effektive beslutninger, men på samtidig nasjonalstatene blitt uttømt for virkemiddel, og derfor så sitter politikere og på en måte gjennomfører en politikk der de ikke har mange frihetsgrader nasjonalt. Og dette veldig uheldig, fordi at EU svekker sin legitimitet, men samtidig så svekker tilliten til nasjonale politikere. Og det det som foregår, og det store opplegget jo at det jo ikke konflikten mellom de som I etablerte partier. Det dype skepsisen mellom politiske eliter, bredt forstand, og massene, som den store spenningen. Men nå har vi ikke så stort spenn mellom elite og masse I Norge, ynder vi å tenke I hvert fall. Jeg tror den større enn vi tror, hvor man ser I kommentatorfeltet, og veldig mange av ting. Men vi kan håpe at vi unngår det. Jeg tror det voldsom ressurs hvis vi klarer å holde fellesskapet sammen. Men ikke sikkert, vi skal ikke ta det for gitt, det kommer ikke av seg. Kan jeg få lov til å si en ting til Fuglisa, for jeg uenig. Raskt for noe. Ja. Jeg tror at det feil å tro at Arbeiderpartiet eneste partiet som jobber med fellesskap. Alle fleste andre partier der. Og dette jo det som store spenninger I dag. Hva fellesskapet? Det som reiser seg frem I Europa, for lenge siden det Støre var inne på, det nasjonale fellesskap. Patriotisme rundt nasjonale fellesskap. Nasjonalisme på fremvekst I Europa. Og det store spenninger. Hvordan skal man utvikle et sosialdemokrati som sikrer fellesskap, men samtidig unngår nasjonalisme. Men nå skal vi for så vidt forholde oss til det nasjonale, men ikke nasjonalisme. Jeg skal spørre deg, Silvia. For du opptatt av, du jo internasjonalt orientert, men du likevel opptatt av at vi I Norge, det sa du litt om I sted, bør bygge på det vi har her. Hva det du mener vi har som unikt I Norge, og som vi bør bygge på I kommende periode?
Så jeg, det er mulig dette å banne I kirken, men den der setningen om at det typisk norsk å være god, den frustrerer meg noe helt utrolig, for den så ufokusert. Den sier ikke hva vi så veldig gode på, og vi kan ikke være OL-mestere I alt med de 5 millioner. Kan vi ikke det? Nei. Men vi har fantastisk sosialkapital, det jeg enig I. Det noe med likhet og tillit og måtte, åpenhet I dette samfunnet som gir en utrolig innovasjonsevne. Vi kommer opp I diverse rangeringer som verdens beste land å bo I for god grunn, og det har med dette å gjøre. Blant annet så har vi sosialt mest avansert land I verden blitt liksom kåret nå for noen dager siden og så videre. Og det gjør at du kan få en sånn type bottom-up-innovasjon. Vi har veldig bra grunderskap, vi har veldig bra likestilling, vi bruker... kvinnene veldig bra som arbeidsstyrke. På en måte, vi bruker folkene våre veldig effektivt, nettopp på grunn av den sosiale kapitalen. Og I disse tider hvor vi må eksperimentere og ta risiko I større grad enn før, så tror jeg det gir oss en veldig god infrastruktur for å ta de nødvendige kortsiktige risiko. Og så det også sånn at jeg tror fremtiden kan ikke styres top-down. Fremover blir det ikke sånn at en kunnskapsminister forteller alle barna I alle skoler hva de skal lære, for de kommer til å gå ut på internett og lære det de vil, og deres foreldre vil, ikke sant? Så det å finne denne her kollektive måten, å finne de skikkelig gode løsningene på, der tror jeg vi kan gjøre noe utrolig spennende i Norge. Men har dere noe tro på at det spiller så stor rolle med hva vi har her I Norge når vi lever I en så globalisert verden? Noen av dere som vil kommentere det? Ulf? Ja, jeg helt enig I det Støre sa. Det veldig viktig. Klart du har masse handlefrihet. Og Norge har mer handlefrihet og større ressurser enn de aller fleste andre. Så klart du kan gjøre masse. Og politikk spiller enda større rolle nå enn før, sannsynligvis. Så ja, det spiller en veldig stor rolle hvordan man skikker seg. Med Norge som utgangspunkt. Ja. Altså, men jeg tenker at det veldig naivt hvis man tror at Norge skal bli en egen boble. Eller, det jo ingen som tar ordet for. Nei. Det vi opplever nå jo I Norge at vi også får mye innvandring til landet. Jeg snakket med deg om det på forhånd, Silvia, at du mener at vi bør på en måte rekruttere andre innvandrere, snakket du om. Ja. Men du, jeg har bare lyst til å legge til en setning til det forrige. Og det har noe med at jeg tror vi kan hevde oss internasjonalt. Det noen områder hvor vi har vært ekstremt gode på, og det å anvende spisshøyteknologikompetanse på å utvinne naturressurser I svært krevende naturomgivelser. Og det kan vi gjøre I havet. Og det Som kan vi gjøre med dag. Ja. Men da må vi på en måte ikke bare, hver gang vi lager en ny gründermelding eller noe sånt nå, så snakker vi om mer penger. Ikke sant? Jeg tror det må være mye mer fokus på det vi skal være gode på, for vi har ikke nok hoder. Og da kommer vi til dette her med å ut og stjele hester. Ja. Og jeg på en måte har vært ekspert I nok land til å se at de andre land har ikke så utrolig dårlig samvittighet for å tiltrekke seg skikkelig flinke folk fra andre land. Og det tror jeg ikke vi skal ha heller. For vil flinke folk bo I Norge, så synes jeg det fantastisk bra. Men da skal vi være litt grann oppmerksomme på at de har veldig mange andre alternativer. Og være litt grann bevisste på hvorfor de ønsker å komme hit. Og så hver gang vi snakker om innvandring, så skal vi være litt grann mer bevisste på de forskjellige strømmene dette egentlig innebærer. For liksom, vi sammensauser historien til Cecilie og min historie og arbeidsinnvandring for 30 år siden. Og, så det blir en sånn suppe hvor egentlig skal man ha veldig forskjellige motivasjon og insentiver og prosesser, ikke sant? Så, så du tenker gå ut og skaffe flere stjerner inn også? Jeg synes vi skal gå ut og reklamere Norge med noe annet enn fjorder og laks. Jeg synes vi skal fortelle folk at dette et av de veldig få land hvor du kan balansere en spennende arbeidsliv med en veldig godt balansert familieliv. Og det faktisk noe som folk I større og større grad setter pris på, mer enn penger eller karrieremuligheter som man har I andre, kanskje noen miljøer. Ulf, du hadde også noen litt uortodokse forslag til hvordan man skulle gå frem I innvandringen I Europa. Altså, grunnen til at jeg sier det fordi jeg mener alle problemer I Norge må tenke om som en del av europeiske problemer. Altså, det vi så på den innvandringshoppen etter 2005 skyldes EUs utvidelse, EØS-utvidelsen. Norge satt ikke rundt bordet. Og likadan, den migrasjonsflommen som nå, bare avart av et europeisk problem. Og den løsningen som kommer for Norge, ikke på integrering innen I Norge, men i forhold til antall innvandrere, kommer til å være spørsmål om hvilken type grensekontroll Europa kommer til å etablere. Det det som blir avgjørende. For Europa så ikke noe tvil om at Europa, akkurat sånn som Norge, trenger innvandrere, trenger arbeidstakere, men de som kommer ofte ikke de man trenger. Så hvordan skulle løse det? Jeg tror Europa kommer til
når du får pusten efter denne krisen, og lage sig en eller annen slags visum, altså grønnkortsystem, med noen hundre tusen innvandrere som kommer til Europa og kan ha det. Og jeg tror det kommer. Det man kan velge litt mer. Hvordan fungerer det i praksis egentlig? Det veldig... Grønt kortsystem. Ja, si at Europa vi klarer ikke å ta inn 1 million ukontrollert, men kan ta inn 500 000 kontrollert. Hvordan skal man velge? Ja, det vil jeg tippe at det vil være ulike kriterier for det, men det kan godt tenkes at man lager sånn type system og fordeler disse rundt omkring i ulike europeiske land. Det er vanskelig å tenke seg at vi ikke skal ha innvandring, men samtidig er det vanskelig å tenke seg at man skal ha innvandring bare ved de som klarer å drive seg inn til europeiske kyster etter å ha risikert livet. Det er helt uakseptabelt. Ja. Så dette kan ikke fortsette, men man må lage en løsning. Og da må man ta det på den måten. Og dette er sånn som Cecilie sa også. Dette kommer til å bli smertefullt. Det må bygges piggtrådgjerder, det må bygges den type sikringer. Ja. Per, du ønsket å kommentere dette? Ja, altså jeg... vi begynner å lure på om jeg romantiker, jeg. Fordi, ja, det kan hende. Fordi altså, jeg tenker igjen arbeiderbevegelsen som det er arbeiderbevegelsen som har samlet Norge til et rike i sosial moralsk forstand hadde jeg nær sagt. Vi var et skarpt skilt samfunn for 100-150 år siden, et nådeløst klassesamfunn med barske kalle forskjeller mellom gruppene i landet. Og så kom arbeiderbevegelsen med sine verdier og fagbevegelsen og har lagt en flokk av oss. Og jeg tenker, faen, altså dette må vi kunne få til en gang til. Denne gang med flyktningene, innvandrerne som de som skal inn i den norske solidariteten. Og ja vel, det blir smertefullt og piggtrådgjerder. Men altså, vi må også da begynner å sette litt lys på the bright sides av det multikulturelle samfunn, og ikke bare se skrekk og gru. Og det jeg skulle ønske meg av et modig Arbeiderparti, det er at dere på en helt annen måte enn nå tenner mot ild mot Fremskrittspartiet. Silvia, du vil også kommentere? Altså, jeg har egentlig lyst til å kommentere det litt på følelsesplan, ja. Så jeg kom hit som 17-åring, hadde 7 år i Norge, så 7 år i Oxford og Silicon Valley, og så 7 år, eller ja, nå er det 10 år da, etter det i Norge. Og første 7 år var på en måte en personlig integrering, og så var det en andre profesjonell integrering, og begge de to har begynt med en lang ørkenvandring. Ja. Og det er noe med at man mister røttene og møter en slags steingjære når man kommer inn. Og det er... det jeg vil si at jeg tror ikke vi kan nødvendigvis lage politikk av det, men vi kan bygge holdninger. Jeg tror man blir glad i et land en person av gangen. Og det er noe med at liksom du trenger... Det er de menneskene som har tatt deg imot, sett deg, og på en måte ønsket deg velkommen, og, som har gjort at du faktisk har blitt forelsket i dette landet. Og jeg tror at det er utrolig viktig å være litt fleksibel også i på en måte hva betyr det å være norsk. For man skal på en måte integrere så mye at man ikke er seg selv lenger. Jeg kommer aldri til å være glad i birkebeineren, eller, ikke sant? Men det må være sikker? Lov. Jeg er helt sikker. Men det må være lov, ikke sant? Og det er et eller annet med hvem er det nye vi, som jeg tror vi skal jobbe litt med. Dette perfekte landet er nesten litt for perfekt for sitt eget beste. Så, ja. Per, du skal få lov til å kort kommentere. Vi må snart avslutte. Kort, for det er veldig viktig, synes jeg, det Silvia sier. Fordi... Altså, nå må vi ikke bli så strenge at vi blir udemokratiske. Altså, de som kommer, Jonas nevnte det, og jeg tror jeg er uenig, hvis jeg forstod det rett, at bunnplanken kalte du det for, og det er nå inne i disse nye forslagene, det at når du kommer til Norge, så skal du ta imot en pakke, og du skal si ja takk til den, og inni den er det demokrati, det er likestilling. Jeg er ikke enig. Altså, når du kommer til Norge, så skal du innordne deg under en lov. Den heter Norges lover. Ellers så skal det være lov å være mot demokrati. Det skal være lov å være mot likestilling, mener jeg. Altså, det er det som er et vitalt, mangfoldig demokrati. Ikke det at nå må du bli som oss nå. Nei. Men du kan ikke bruke vold. Sverdrup vil også kommentere... Norges lover. Ja, Norges lover. Vil du kommentere raskt til slutt?
Så er det bare en studie fra Tyskland om hva som får... Altså, det studien viser at innvandrere, integreringssiden, går, veldig vellykka. Jeg forstår at muslimer blir mer og mer støttende til det tyske samfunnet. Så det veldig positivt. Men den samme studien viser at hvis du spør majoritetsbefolkningen, så blir de mer og mer engstelige. Så det en radikal... spenning mellom innvandrere som blir mer og mer som tyskere, mens tyskere blir mer og mer redde innvandrere. Ja. Og det som denne studien viste var at det ingen forskjell på politisk venstre og høyre side. Ingen forskjell blant utdannelse. Ingen forskjell på inntekt. Det som den viktigste variabelen hvilke møteplasser og fellesskap som finnes der. Men så det det lille paradoksale fotnoten at vi trenger disse mer enn før. Men samtidig så blir vi det færre og færre av det. Slike møteplasser. Jeg tenkte vi skulle ha en veldig tabloid avslutning og så bare høre hvor mye optimist eller pessimist dere med hensyn til fremtiden. Gjerne si sånn prosentmessig optimist og prosentmessig pessimist. Begynner med deg, Silvia. Altså, fremtiden ikke et problem. Og Nei. Jeg tenker... ikke sant? Altså, jeg tror faktisk at denne her Magnus kommer til å... være like frustrert over sine barn sånn som mamma over ham men da over at de dater en robot eller noe sånt nå. Og det kommer til å gå bra med dem også, ikke sant? Så jeg en kritisk optimist, jeg tror fremtiden kommer og jeg tror vi skal tenke intelligent rundt det og møte det på en konstruktiv måte jeg 80% optimist. Bra! Ja, Per? Ja, jeg også altså jeg tror dette kommer til å gå bra på alle vis av en grunn, og det at grunnstoffet, drivstoffet, solidaritet, det som Dovre i den norske folkesjelen. Jeg lurer på meg at du burde ha begynt motsatt for ikke å ende nedover. Jeg usikker, hva sier du? Nei, jeg 100% optimist. Herlig. Men jeg altså ikke 80%, men, altså, men optimisme ikke å være naiv. Mm. Så, som Pete Hein sa, pessimister er det største topp her, fordi de ikke våger å tro på det de håper. Ikke sant. Altså, jeg håper... Jeg skulle gjerne hørt på alle innlederne og dere i mange, mange minutter. Men dere har sittet her uten pause siden klokken 9, så dere må få lov til å gå ut snart. Jeg håper dere har fått mange innspill, tanker, ideer. Jeg håper dere går hjem og hører på en sang av David Bowie i kveld. Og jeg håper og ønsker masse, Jonas og Hadia og Arbeiderpartiet masse lykke til med programarbeidet. Takk for i dag. Lykke til!